Kult bilde forresten. Ikke av det? Ja, jeg liker jo Daft. Nei, ja, jeg liker best Daft, jeg da. Daft. Du liker Daft Punk? Ja. Ja. Jeg er jævlig bra. Ja. Liker jeg på stranda I Barcelona mens jenten ute og bader, og jeg hører på de, da livet fint. Ja. Hva var du hører på? Hvilke, det siste albumet nå, eller? Nei, nå det for så vidt jeg ikke så inne I det da, men det var vel den de hadde, ikke nå, men sist. Ja. Den gikk på repeat ganske bra, altså. Ja, ja, ja. Men liker du det gamle greia nå? Ja, det jo litt spesielt, men jeg slapper av, for jeg ligger bare og slapper av. Du liker jenten og plasker I bassenget, og så ja. Det perfekt. Så var klarer de seg selv. Ja, ja og ja, jeg var på Tenerife nå... For så lenge siden, da var det sånn, det var ikke så mye fred å få fra de jenteungene mine, de skulle ha meg I bassenget konstant, så det var sånn, det var... Gamle ungene dine? 7 og 10. Ja, ja, ja. Jeg blitt, jeg håper å si, jeg vet hvordan du har det. Ja. men nå mine blitt 21 og 25. Mm. Ja, det er en litt annen ja. Liga. Men jeg har vært der du da. Ja, ja, ja. Kjempefantastisk. Så når du kommer opp dit, da begynner du å bli litt selvrem. Og så pass på når du kommer hjem fra byen og bare gata og sånt da. Ja, det har jo jeg et triks da, vet du. Så jeg vet hva som foregår ute på gata. Ok. Så der har jeg ifra de var veldig små, ungdomsskole, og så begynte de da på videregående. Så jeg kan kjøre og hente, og så, ja, det litt hvordan det, vet du. Kan du komme og hente oss? Ja, ja. Så jeg sa aldri nei. Så det ble helt naturligt for de også når de da... Mm. Ja, så hørte jeg sånn triks at de kan bare ringe når som helst, hvor som helst, og man aldri sur. Aldri, aldri. Nei, aldri sur, uansett. Jeg jo vokst opp med det selv, og bare far og mor, og så gjorde akkurat det samme. Så det sa jeg til de når jeg fikk unger. Jeg skal gjøre akkurat det samme. Ja. Og når de da var både russ og sånne ting, og det var litt alkohol inn I bildet og sånne ting, så var det aldri noe rettslut. Det var bare å ringe meg, og så kom jeg, så... Du har to jenter? Ja. Ja. Du litt sånn der, I ditt stillesinn, litt sånn som jeg bare sånn, da, man har spart seg mye bry og ikke fått to gutter? Du tenner deg sikkert slik sånn da, men... Nei, men du kan jo si sånn at jeg bodde jo I, jeg kom jo til Oslo I 1990 da, så jeg hadde jo gode 8 år, og så traff jeg kjæreste, og hun ble kona mi, og... Mm. Budde da faktisk talt midt I Oslo sentrum I 8 år. Og så gikk jeg og trillet da, på den nyfødte Runa. Ja. Og det gjorde jeg både 1, 2 og 3 ganger, og så sier jeg til Monika og til kona at vet du hva, vi kan jo ikke bo midt I Oslo sentrum. Vet du. Jeg har jo truffet alle kjeltringene jeg har tatt I dag og I går I siste uke. Dette her ble litt sånn slitsomt. Så da bare flyttet vi ut da, til Slemmestad. Men du må si hva jobber du med da? For du jobber jo da, som det vi skal snakke med I dag, at kriminalitet koster næringslivet veldig, veldig mye penger, og ja. Det veldig mye en del av kriminaliteten, vinningskriminalitet, som ikke fett, juicy, spennende nok for mediene å nødvendigvis løfte opp, mm. og foregår I en sånn skala at politiet heller ikke nesten ork eller mulighet eller ressurser til å liksom gjøre noe særlig med det, med mindre liksom nesten fasiten ligger foran dem. Mm. Så hvor begynte dette arbeidet for deg? For du sa nå at du har fucket alle kjelteringene I byen, så du kunne ikke gå rundt der. Nei, det sånn da at jeg kommer fra Jørpeland. Det et lite tettsted inn I fjordarmen av Stavanger, mm. Preikestolen, der han godeste Mr. Krus holder på å klatre I fjellveggen. Ja, visst. Og så var jeg I militæret en liten tur, og så var vi en hel gjeng med kamerater fra Jørpeland, som skulle til Oslo for å bli noe. Mm. Så jeg flyttet inn her I 1990. Og så begynte jeg også å jobbe på Museet for samtidskunst, fordi at når jeg var i militærpolitiet som etterforsker I forsvaret, og så var det da en av disse kapteinerne som hadde da en kamerat som var sikkerhetssjef på det Museet for samtidskunst, som skulle åpne da I januar 1990. Mm. Så da bare sendte jeg inn en søknad, og så hadde jeg jo de beste referansene da, I og med at det var kameraten, så han ringte og sa at du kan bare komme over. Og så begynte jeg å jobbe der. Samtidig så, så jobbet jeg der et år. Mm. Og da var jo sånne gutter som sprang rundt og hadde det løye, og var jo midt I et par og 20 år, så det var veldig kjekt dette her da. Så... tog jeg min første butikktyv på glassmagasinet, for der fikk jeg jo da jobb via da dette nettverket til disse personene.
Så då hade de ett koncept som gick då på civilt vakthåll. Alltså ingen uniform. Så den enaste jobben man hade att göra, det var att gå runt och se om folk stjal. Och det var där ingen andra sällskap var så drev med. För de flesta köpcentrarna ville och skulle ha uniform då. Mm. Varför det egentligen? Nej, det är ju för att det ska vara synligt, vet du. Har du uniform så ser alla att det här är det tryggt och gott. Ja, här sånn, ja, det väl detta är väldigt förutsägbart. Topp. Men disse gutta hade ju sig då jobbade för, de hade ju då fortalt att världen är ju inte sån. Vi lever i den här tillitsbaserade världen hvor allt är bara fryd och gammen. Och så blir man rundlurt. Folk stjäl som ravnar. Ja. Så jag husker väldigt gott den första tjuven jag tog. Det var i maj. Och så står jag nere i parfymavdelningen. Så kommer där och då hade jag lärt tricks om att där är vissa typer kosmetik då, så blir stjält mycket av. Mm. Så då står du ser i det området då. Okay. Så kom där in en ung jenta. Det visade sig att hon var 14 år. Oj. Hun var, det med, nå kan jeg si moden for alderen, men hun gikk bort, og så sminket hun seg, altså på disse prøvene, men så tog hun med seg flere sminkeprodukter, puttet opp i væsken sin, og så gikk hun, og så ble hun da stoppet. Det viste seg at hun var 14 år, hun var rusmisbruker, hun fiksa seg litt i ansiktet sitt, hun gikk på heroin, og hun var på vei bort til kvadratur, og hun skulle selge kroppen sin. Å, fy faen. Det glemmer jeg aldri. Fy faen. Det helt utroligt. Ja, det jeg får frysninger hver gang jeg snakker om det. 14 år. Nå har det altså gått 32 år siden den episoden der, Anna, og jeg har vel tatt över 4000 butikstyver sedan den gång. Och så inte har jobbat för andra så i 1999 2000 så startade jag då Vadla Trygghetsbyrå så då är mitt sällskap. Kan jag säga när du har tagit 4000 tyverier eller tyver är det många runners? Ja, alltså det att man löper efter det på centret? Nej, inte många. För att de blir så förfjamsade när det är att det är civila väktare som är inne i bilden. Men det står ju där. Det är två stycken. Ja. Ja. Två eller tre, allt lite som. Mm. Så kan du säga att när du är i Oslo centrum eller är i det vi kallar för ett trafikknutepunkt, så ett köpcenter då är oavsett hvor i Norge. Så har de det der flakkende blikket. Hvor er det liksom med vektere? Hvor er betjeningen? Så ser de ingen. Og så plutselig ser det da en som dunker i bryggen og sier, hei du må bli med oss. Ja. Da blir du egentlig tatt på senga. For du skjønner ikke alltid hva som foregår. Men hva slags sivile rettigheter har man av at sivilt vakthold? Hva har dere lov til å gjøre av typ ta en arm, blockera väg. Hur mycket myndighet har det till liksom till att hantera person? Akkurat detsamma som dig. Ja. Bara att skillnaden är att vi har träning till att göra detta. Så det är ju på färsk gärning och färska spår. Men kan du ta tag i person? Ja, vi ser att de slår eller vill sticka av så har man lov till oss att på sig vara fysisk. Okej, okay, så hvis jeg løper, ja, så kan du ta tag i mig. Ja, det kan jag. För då sticker du ifrån. På 90-tallet og på begynnelsen av 2000-tallet så gjorde jo det. Men da, jeg husker ikke årstallet, men det var Dørum som var justisminister. Mm. Og da ble det greia med at på T-banen så var det da folk som ble stoppet av vektere. Mm. Har du betalt? Og så bare gikk de. Og så ble de da stoppet fysisk. Og det hadde vi ikke lov til. Nei. Så da kom Dørum inn, for det her blir jo helt feil. Du kan jo ikke bare si, hei, stopp, kom tilbake igjen, og så bare svikker du. Altså, det blir feil. Så han ordnet opp i det da. Sånn at det, vi kan stoppe folk, og om så er fysisk. Mm. Det har for så vidt aldri vært et problem eller et stort tema for oss. Da. Aldri noen våpen, kniv eller noen sånne ting? Det her var på 90-tallet, og så kom vi på 2000-tallet. Ja. På 2000-tallet så begynner disse krigene rundt omkring i Europa.
og da får man en del flyktninger og asylsøkere. Mm. Da kan du si at fra de nordmenn da, så da stjal. Så fikk vi da omreisende kriminelle som kom først ifra Sovjetunionens fall, og så var det de krigene utover. Og de var beintøffe. Ja. De første russerne som kom, når Sovjetunionen, det var jo veldig mye topptrente soldater. Oi. De miste jo jobben sin. Ja. Og de var de tilhørte, eller ble jo fort rekruttert inn i forskjellige gjenger, forskjellige miljøer, og så ble de sendt ut i Europa da, for å stjele. Og der husker jeg de første vi kom over, for det at vi som jobber sivilt på det tidspunktet, eller for så vidt alltid, da, men altså vi som jobber da sivilt med, på et kjøpesenter, vi har veldig god kontroll på hva, alle inn- og utganger og et område, og nå snakker vi Oslo sentrum i første omgang, og jobbet for en del butikker rundt på Karl Johan, sånn at vi var jo en 5 opp til 10 vektere da, så hadde Oslo sentrum da, og mest kommuniserte. Sånn at når den ene av oss tok en person, så kom andre og hjalp til, og så er det jo dette med å finne et mønster. For det er jo det som er hele hemmeligheten. Du finner et mønster. Det som da skjedde, det var at disse russerne, de kom i en nystjelt dress. De hadde navy cut, og de hadde en veldig stor bag. Så viste det seg å være en jerrykanne delt på to. Yes. For en jerrykanne delt på to, den er da, den er en firkante. Så det er veldig lett å lukke den opp, og så legge den ned i. Og jerrykanne hadde de massevis av. Hvorfor skulle du kjøpe en litt større stresskoffert i Norge, eller stjela og sånt? Så de kom altså med det vi kaller for preparerte greier. Yes. Så når vi tok en av de da, så visste vi jo hvordan de så ut, og plutselig så ser du ikke spøkelser lenger, du ser bare en der, og to der, og tre der. Ja. Og så tok vi de mer og mer, og så etter hvert så begynte vi å spane på de, altså de stjal, og så gikk vi etter de. Alle som stjeler uavhengig av hvem, de må jo ha med seg tyvegods ut, og så må de legge det et sted. Disse menneskene, de hadde jo ingen biler, så de gikk jo rett til nærmeste hotellet, så de da bodde på. Så gikk de opp på hotellrommet, og så la de fra seg tingene, og så gikk de ut igjen. Ja. Så det vi gjorde da, det var at etter hvert vi fant ut dette moduset da, så allierte vi oss med politi. Så sier vi sånn, når vi ringer nå, ut forbi det hotellet der, så går dere opp på 209, der går der inn en person, og så må dere gå inn, for der finner de mye tyvgods. Bang, så fant jo politiet og varer for et par hundre tusen kroner. Ja, for der stopper jo også både altså sikkerhetsmessige årsaker og sånn typ når man begynner da, for det er en viss fare når det kommer disse menneskene også, så plutselig kan det være liksom, komme et par steg opp i mafia-virksomhet som også kan gjøre dere veldig utrygg da, som ja. I og med at det ikke er et, har en politibeskyttelse eller at dere har politibakgrunn, så kan det bli fort veldig farlig for dere også. Ja, og det som da skjedde, det var jo at de ble jo litt tøffere, for noen var sendt ut for å stjele, noen hadde tatt opp lån for å hoppe seg i stjeler, og så betale tilbake en del lån, og leve et godt liv. Yes. Sånn at de har mye, en hver, det vi kaller for omreisende turist eller asyl, så de har mye tabe om å bli tatt. Og så blir du ikke tatt for liksom bare en tyggegummi, og så to. Det er liksom, det er store summer, så det er grove tyveri. Og det skjedde jo etter hvert, at da begynte de også å bli litt smartere, og de begynte å fylle litt mer med, og de drev da det som er på fagspråket kaller for spante mot oss. Da. Sånn at når den ene tyven gikk, og vi gikk etter, så var det plutselig da, kontraspanning da. Så det heter på fagspråket. Okay. Så gikk de da etter, og da begynte de med tegnesignaler, og så, ja. Okay. Så da sprengte vi de ligene der, og det var liksom, det var en stor liga. Og så bare balla det på seg da. Så da begynte jeg å jobbe med dette her på heltid. Ja, riktig. Gjennom da hele 90-tallet. Og så fant jeg da ut at jeg noterte mye, og liksom tenkte liksom, ja,
starte eget selskap og bli litt gründer og litt sånt. Mm-hmm. Så da sluttet jeg da i 97. Da begynte jeg på regjeringskvartalet. Ja vel, ja. Ja. Stjeling på i regjeringskvartalet? Nei, vi måtte jo ha jobb og penger. Oh, ja, sånn, det ble ikke studier på meg, vet du. Nei. Så da satte jeg på statsministeren sitt kontor, og så skrev jeg forretningsplan. Du er den. Ja. Det som skjedde da, det var at det var ombygning og utbygning, og det var ikke måte på, så de hadde jo masse ekstra vakthold. Og vi så da kom fra militær, og har, vi kjenner jo ganske mange da. Mm. Så de hadde jo, mange av de gode bekjente fra militæret jobbet jo der da. Så da måtte du sitte ja, i en stol og passe på en dør. For inn den døren derene, der gikk der to arbeidere, pluss da en minister for eksempel. Ja. Og du kjenner jo igjen de ganske kjapt. Sånn at når de har vist ID-kortet to ganger, så har du kontroll på den døren der. Ja. Og da var det å gå på date man skal låne bøger, og så var det å skrive forretningsplanen til Vadla Trygghetsbyrå. Ja. Det var det, så det er jo et sånt utsang som heter hva faen er det for noe da? Altså du selger timene på dagtid og bygger slottet på kveldstid eller et eller annet sånt. Altså, ja. du drifter livet på dagtid med dagtidjobben, og så bygger du slottet på kveldstid. Ja. Som ved siden av da, som er sånn der... Jeg kombinerte litt på dagtid. Ja, det, jeg kjenner jo igjen det. Altså, det er jo ofte, mange kaller det liksom litt side hustle, og det er jo helt perfekt, fordi det er jo også den beste måten, så det er sånn... For mange gründere som måtte synes det er skummelt å gå liksom all, liksom kutte det trygge og gå helt ut til ja. De liksom ukjente, så er det jo en, sånn, en hybridløsning som er mulig å få til i mange jobber. Da. Ja, og den fikk jeg for så vidt ganske bra til. Da. Sånn at når vi kom, ja, så vet du at det som har jobbet på regjeringskvartalet, det er jo ganske interessant. Mm. Og spesielt i lys av det som da skjedde, det var helt forferdeligt, fordi at da hadde jo, jeg kjenner jo hele regjeringsbygget og har gått opp og ned, jeg kan gå i blinde, samtidig. Ja. Så når det smalt der, så var jeg på ferie. Mm. Hadde jeg masse vektere, så jobbet jeg da i Oslo sentrum, og så fikk jeg det, så var med da i Kroatia, på VAR. Og den kvelden der, da gikk vi ned i kjerke, og så ble vi sittende og stere, altså. Mm. Og fikk meldinger og meldinger og meldinger og sånne ting, så det var sant. Mistet du noen? Nei. Nei. Men det ble nok så nært nå det at tre av vekterne dine må liksom flykte ifra knuste vinduer, så gikk over hovene på de og sånt. Mm. Så det var ganske... traumatisk da. Jeg må spørre deg, sett i lyset av den hendelsen, og ikke minst at vi nå pumper milliardsummer inn i regjeringskvartalet som skal ligge på nøyaktig samme sted, bruke enorme summer på liksom, sikkerhet, verner, altså, hva tenker du, hvorfor må, synes du bygget der skal ligge der? Er det en sikkerhetsmessig god vurdering? Hvor lange tid var det vi hadde, sa du? Nei, nå toucher du innom noe som er kort versjonen er at det som blir gjort nå er feil. Regjeringskvartalet i Oslo sentrum er feil? Er feil. Sånn som det ble bygd i dag. Vi hadde jo den store diskusjonen som gikk på Y-blokker, som var et kunstverk. Jeg er jo veldig interessert i kunst. Mm-hmm. Da valgte de også å rive det monumentet, mm-hmm. Fordi at de skulle bygge en enda tryggere borg. Og du kan si sånn så at et regjeringskvartal, det er så stort at det å putte alle egg mer eller mindre i, på et sted, mm. Det er i seg selv veldig dumt. Men det som enda verre, det er jo at det er Oslo sentrum. Når man snakker trygghet nå, mm-hmm. Så er det altså Oslo sentrum. Kvadraturen, så da jeg, håper jeg ble kjent med på 90-tallet og jobbet der i et helt år til alle døgnets tider. Tenker du det utenfor Akershus festning? Akershus festning, ja. Det var Norges Bank. Ja. På det tidspunktet der så var det altså Red Light District i Oslo. Det hadde vært der lenge. Og når jeg kom så var det der, og det var der lenge etter det. Mm. Så der var det veldig kriminelt. Veldig mørkt sted for å si det sånt. Mm-hmm. Når etter det som skjedde så er det rundt hvert departement så er det veldig stor sikkerhet.
Sånn at du har regjeringskvartalet veldig god sikkerhet. Så har du da, sånn så de måtte jo flytte de rundt omkring i Oslo på grund av den hendelsen, mm. sånn at du fikk plutselig ned i kvadraturen, så fikk du to departementer. Det betyr at det er masse statlige vakter og vektere, sikkerhetsvakter, kall det hva du vil. Politiet er nødt til å kjøre der oftere, ikke bare liksom de der to rundene for å liksom ha vært der, mm. men de må gjøre det hele veien. Regjeringsbiler, altså der er det vi kaller for, der er mye byliv, mye kontorliv, mye, ja. Mm. Sånn at det som skjer nå samler du alt på ett sted, i stedet for at du gjør Oslo tryggere. Ja. Da i kalde kvadraturen, Oslo sentrum yes. Og sånne ting. Og det perspektivet har aldri kommet inn i diskusjonen, fordi at det, når du diskuterer sikkerhet og beredskap med den bakgrunnen, så dessverre oppstod, så blir det egentlig ikke det vi kaller for fritt spillerom, fordi at det er alltid et kort som kan dras ut. Sånn at det, blant annet den gang byantikvaren så var litt med i diskusjonen og sånne ting, og så sa at dette, Risa, dette er jo veldig bra, vi sprer rundt, vi får redda Y-blokket, og du med din faglige tyngde sier at det blir tryggere i Oslo sentrum, for Oslo sentrum det er en annen diskusjon som vi kan ta det om litt, Oslo er ikke den trygge byen som en gang var, altså så sprer du dette her rundt. Nå blir det inn og ut, mer eller mindre en og to dører, og så blir det veldig sikkert å jobbe der, bare så det er sagt. Men jeg kan love deg en ting, når det har fått virke, altså når det er ferdig en gang, mm-hmm. og når det har fått virke, så vil du se at den utryggheten som en gang var i kvadraturen, kommer tilbake igjen sakte, men sikkert fordi at det der er ikke nok folk på kveldstid. Mm. På dagtid så er det nok folk frem til klokka 4, 5, 6 og så har jo også, og en annen ting så heller ikke med i denne sikkerhetsdebatten rundt her elbilene som da parkerte borte på den Kongens gate ut forbi jeg tror vel det var snakk om kan det være 150 biler eller noe sånt, så de tok okay. vekk mm. ja på grund av de bilarna där då så var väldigt mycket Tesla väldigt mycket sån liksom jag ska de få låta parkera det var i alla fall gratis länge. Mm-hmm. Det gjorde att det där var edru vuxna människor som gick fram och tillbaka parkerade bilarna gick ut och spiste mm. och gick tillbaka igen körde. Det var en var två det var kanske tre per bil. Det skapade den här bevegelsen. Ja. Med det vi kaller for voksne, fornuftige mennesker. Eller fornuftige kan man alltid diskutere, men i hvert fall voksne mennesker som går der. Mm. Så ikke har stygge tanker, de ikke skal ikke rane deg. For når mørket senker seg, så er det da kriminaliteten som tar over. Ja. Og det folk ikke tenker bare for det sagt. Når du har de unge jentene og damene som selger kroppen sin, det folk ikke er klar over, det er jo at i kjølvannet av det, så er det mange såkalte halliker eller kamerater som raner disse her mennene da, som kjøper sex. Mm. Og de springer ikke akkurat til politi og sier at du kjøpte meg en dame, og så ble jeg ranet etterpå, jeg anmeldte, de tok klokka mi, og de tok mobilen min og sånne ting. Så det blir en sånn eskalerende kriminalitet da. Mm. Så dynamisk folkeliv blandet med, altså jo flere øyevitner du har liksom, til større del av døgnet, vil automatisk være en bidragsyter til å gjøre bydeler mer trygge. Ja. Ja. Så når man da som fjerner parkeringsplasser for eksempel, for å ta det som en sånn typisk Arbeiderparti-MDG-politikk, så er det da blir gatene tommere, butikker forsvinner, det blir andre typer strøk og bydeler som bare gjør ting mer og mer utrygt. Ja, ja. Og det kommer ikke godt nok frem, for det er ingen som snakker om det. Og så har du det andre elementet, når du da fjerner folk, i dette tilfellet biler og folk, så er det på kveld og natterstid, mm. så har du dette her med lysbelysning. Ja.
Jeg husker veldig godt, for jeg har jo holdt på såpass lenge i dette gamet gjerne. Jeg husker godt Høyre for 10 år siden. Ja, nei, nå skal vi gjøre noe risa med dette her. Nå har vi lagt en belysningsplan, så nå skal vi lyse opp alle disse stedene som du snakker om nede på kvadraturen og oppover i disse gatene og sånne ting. Da blir de tatt på det hver gang. Ja, nei, det kommer til neste år. Det kommer til neste år. Den belysningsplanen, hvis du presse noen politikere i dag, så kommer de til å si du, vi har i belysningsplanen at etter høsten nå skal vi iverksette, for det er fortsatt mørkt. Ja. Masse sånne små elementer som vi kaller for så er positivt for bylivet da. Ja, altså, det jeg ofte tenker med regjeringskvartal og alt det her, at all den politiske prestisjen og det liksom mangler altså man kan godt si at demokratiet fungerer fint, at man kan stemme på partien man vil, og så får man den politikken man har stemt på, men det er jo aldri sånn at noen går til valgurnen som bare sånn, hvor skal regjeringskvartalet ligge igjen? Altså det er jo bare politisk dragkamp og håndverk hele veien. Og nesten alle politikere jeg har hatt her inne, de få som har vært her, statsråder og liksom oppe i systemet, liksom de er liksom, de kan se kritikken, men det er liksom, det virker som det aldri har vært et tema omtrent, hvor det skal, det er mer sånn typ, hvor dyrt og hvor intenst skal det gjøres. Ikke det på en måte som, hvis du hadde spurt folket hvor viktig er det for at regjeringskvartalet er i sentrum med all den sikkerheten og den problematikken som er rundt der, så hvis du da speiler alternativet, nei, kunne du flytte ut til Huseby, kunne du flytte ut til Asker, kunne du flytte ut nordover, altså mot Gardermoen, altså, så vil jo det vil vært en vinn-vinn på mange måter for skattbetalerne, for Oslo by, mens politikerne ville fått en litt mindre gjev arbeidsdestinasjon, da. Arbeidsplass, fordi sånn rent geografisk, det er jo der mye ligger at liksom det, man skal ha prestisjebyggen i byen for å vise at man at vi har kontroll på vår egen by. Det er noe som ligger der. Ja, jeg er jo ikke i tvil om det. Og så kan du si sånn så at gjennom da, håper jeg, århundrer, hvor dette har vært, håper jeg, vanlig og kutyme, så kan du jo si at i kjølvannet av politikken da, hvor de da har sine hus, så har jo da hele næringslivet, lobbyisterne, liksom bygd seg rundt der. Da. Så det er et stort apparat rundt politikken da, som liksom skal ha kort vei til, ikke minst mediehusene, og så videre. Yes. Sånn at det å flytte regjeringskvartalet for eksempel ut til Slemmes eller opp til Huseby eller Gardermoen for den saks skyld, det hadde bare blitt et effektivt bygg, men det hadde ikke vært et effektivt for demokratiet. Men det å plassere alt i et høyhus, sånn som det er gjort i dag, i stedet for å tenke, kall det trygghet for Oslo Ring 1, altså i Oslo sentrum da. Men så har vi også dette her som går på næringslivet. Næringslivet diskuteres, altså nå snakker vi om et privat næringsliv, kall det eiendomsbesittere, de som egentlig sitter, ikke bare bestemmer, men når de brenner for en ting, så bygger de en ting. Og det er klart at de var jo ikke på banen, mange nok. Det var ingen lobbyister som kunne gå inn og ville ta denne rollen, nettopp fordi bakteppet til beslutningen er så dramatisk at det var sikkert ikke verdt å ta den kampen da. Nei, ingen som orka. Nei. Altså, ta den, altså helt tatt problematisere. Altså det er bare sånn, sa det som eksempel, det jo, det, jeg vet ikke når denne episoden her kommer ut, men bare hvor betent Utøya er, og hele Breivik-saken er jo sånn, Sanna Saroma var jo her for et par uker siden og snakket om Tonje Brenna og hadde en litt spissformulering om henne og Utøya, og den eksploderte jo i VG i dag, at det var sånn der Utøya ting, uttalelser, Breivik og den terroraksjonen og den dagen, er liksom, det er så sensitivt, og så på en måte kan du bare tenke at politikerne skulle stå i en sånn, ha en edruelig samtale om det der, når du tar på en måte logikk bare krasjer fullstendig i form av liksom, på en måte den følelsesaspektet og liksom litt den der også sånn, med 9-11 på en måte, hvor viktig det var å få reist liksom, et monument så fort som mulig for å markere at vi tar liksom, vi skal ta eierskap, vi skal ikke la liksom, kriminaliteten eller terroren vinne, ikke sant? Det er så mye følelser som da på en måte liksom, fullstendig trumfer enhver liksom, både diskusjon, argumentasjon og logikk da. Ja, og det er klart at når du eier heller på bakrommet, hvor du i utgangspunktet med da staten som utbygger og andre involverte gode mennesker som vil Oslo vel da, når de ikke klarer på bakrommet igjen å få fram disse argumentene da,
Då blir det jeg kaller for dobbelt vanskeligt. Det vil alltid være noen som vil dra noen sånne fordeler ut av en diskusjon til sin beslutning. Da. Og da er det dette her som bør tas på bakrom i større grad, for det som kommer til å skje nå, når det at de trekker ut de statlige bygger, det er jo da at kriminaliteten får nye jaktmarker, for det er det vi snakker om. Kriminalitet trenger hele veien nye jaktmarker, fordi at når det er grobunn for kriminalitet, om vi som samfunn ikke klarer å holde det på et akseptabelt nivå, da, da øger jo rekrutteringen, da øger jo denne kriminaliteten. For det blir jo litt sånn da, at hvis det er to stykker som stjeler, og så kommer du tilbake til vennegjengen sin, eller i skolegården for den slags skyld, og så sier de sånn, jøss, går du ned og så kjøper det? Det der kan du bare stjele. Ja. Er du dum, eller? Ja. Ok, da er det fire nye som stjeler jo. Så blir heller ikke de tatt. Så står det jo en gjeng igjen der, som altså, egentlig ikke har lyst til å gjøre det, men vi kan jo ikke være dumme med heller. Og da er det plutselig ti som stjeler i stedet, for det var bare to. Med det kriminalitetsbildet vi har i dag, hvor ting går fra vondt til verre, så er dette her veldig skummelt. Altså. Fordi det er litt tilbake til det vi sa i starten, altså, er det det som er vanskelig med dette med spesielt tyveri, underslag og svinn, at det nettopp er, det går ikke direkte utover menneskeliv, det går ikke direkte utover på en måte, skal vi si, privatlivet, eiendomsrett, det er ikke noen spesifikke trusler mot mennesker, det er stort sett verdier som kan forsikres, det er snakk om penger, og objekter som kanskje akkumulert er en ganske stor sum, men kanskje hver for seg er liksom, blir sånn ubetydelig det store, det hele som gjør at nettopp det er vanskelig å både få søkelys på det, skjønne liksom hvor alvorlig og viktig det er, og at politiet helt tatt liksom gidder å bruke løftefinger for å gjøre noe særlig med det. Svaret er ja. Ja. Det er så enkelt. Det som da glemmes i det, kall det resonemang, eller den virkelighets... Det, ikke, altså det du nå ikke ser, det er jo det som skjer i virkeligheten. Og det vi glemmer, det er jo at kriminaliteten ekspanderer. Rekrutteringen til kriminalitet øger. For du vil ikke være den dumme gutten eller dumme jenta i gjengen. Og det er klart at når... forsikringsbransjen. Altså, la meg si sånn, sykkeltyverier ble jo henlagt. 100%, mer eller mindre. Yes. Jeg hadde en gjest her som faktisk hadde videobevis fra et sted som han tok med til politiet med ansikt, og de kunne identifisere personen, men likevel. Men så hadde han så på at det var en annen sak også, på en måte, hvor det faktisk hadde løst seg igjen. Altså, det er noen steder sikkert det går av, men det, var sånn, det er noen skrekkeksempler på folk da. Og det tenker jeg på toppen av det hele, man mister sånn der, er det noe vits å anmelde? Er det noe vits? Og da, når folk begynner å miste tilliten til på en måte sånne ting, så begynner det å vakle litt i strukturen. Ja, og da er vi jo inne på andre ting som jeg jobber ganske mye med, og det går jo på næringslivet. De anmelder. De har anmeldt mye. De har begynt å gi F fordi at politiet henlegger. Dette er en debatt som går 10 år etter 10 år. Jeg husker jeg stod i 2007. Jeg hadde en kunde, så jeg er jo da privat etterforsker også, sånn at jeg hadde etterforsket da et underslag for, jeg tror det var 400 000 kroner. Vedkommende var tatt på fersk gjerning og alt dette, så det var helt uproblematisk sånn sett. Så ble det da overlevert til politiet, så ble det faktisk henlagt. Det var i 2007, og kunden min sa at nå går du bare ned til Aftenposten, og så snakker du med, håper jeg, han journalisten der, og så sier du det uten å nevne navnet mitt, så han sa. Så derfor det har vi på trykk, så det ligger som et bevis. Og det var da et hjertesukk fra meg på vegne av en del ifra, for det var ikke første gang. Nei. Ja. Hva tror du situasjonen er i 2023? Verre. Ja. Nå sier politiet rett ut, dette kan vi ikke prioritere, nei, så vi henlegger. Men vi vil gjerne ha anmeldelsen din. Du må si til næringslivet du jobber for at du må anmelde, for vi trenger å ha det inn i statistikken, for at vi må vise politikerne at vi gjør noe. Yes. Jo, men herregud, dette skjedde i 2012, dette skjedde i 2015.
Ja, jeg har så mange eksempler senest nå i begynnelsen på januar. Men kort, det går ikke an å gjøre det kort, men uansett, vi prøver. Kan vi koke ned til to ting? Altså det handler om, ikke politiet god nok til å strukturere og organisere seg selv til å få denne statistikken på stell, eller det slett at politikerne ikke satser nok på politiet og beskytter oss? Det jo en kombinasjon her, Anne. Det kort versjon. Den lengre versjonen jo at politiet har aldri vært gode til å organisere seg. De har ikke vært gode til å vise politikerne tydelig nok hva de må gjøre, bør gjøre og ikke trenger å gjøre. Politikk er jo å prioritere og prioritere vekk. En prioritering er jo liksom, hva skal du velge? Så det er å prioritere bort noe. Politiet har en kultur som et hierarki, sånn at en politileder er mer en politiker, har alltid vært, enn det en polititjenesteperson på et lavere nivå er. Det betyr at politiet, du blir en polititjenesteperson, du begynner å gå gradene, og etter kun et par år, så må du begynne å klatre. Du må finne din vei. Lønn er jo en av de, ambisjon er jo en annen og sånne ting. Og skal du da rykke opp i gradene, så kan du ikke ha egne meninger. Fordi at du blir snytt ut av den same som da han eller huset sitter over deg. Sånn at hvis du vil inn og bli en leder på den seksjonen, ok, da må du fylle av de som trekker deg opp, og de trekker deg opp, og de, sant vel? Ja. Så de bare jobber og står på og gjør sine ting. Så vi har har alt for mange kontorister, har alt for mange, for lite folk ute i gatene. Ja. Det vi kaller for, det er for lite sko, altså de ikke ute har skoer på. Ja. Vi snakket om det på rent energi, altså sånn samfunnsmed hadde en fra Industri- og Næringspartiet her, og så snakker de om at for dette her er liksom ikke, det er ikke på politiet, det virker som i alle offentlige instanser, sektorer, hva vi skal kalle det, hvor at det bare eser ut en sånn byråkratisk, kontoristisk gjeng, ja. En sektor som bare eser ut, og da som da har veldig mye høyere, som sitter egentlig på kontorpulten og administrerer ting, de er mellomledere, de er liksom på forskjellige titler, mens liksom de som virkelig gjør gjennomføre jobben på sykehus og politifolk og alt mulig slags kommuner, fylker, de hever en langt lavere lønn enn disse her byråkratene som sitter inne på kontorene, som da er en utvidende masse, som da er papirflyttere, evaluerere, søknader, jeg vet ikke faen hva de holder på med. Men der og så går de i møter. Og i møter, ikke sant? Det er jo på en måte, det er jo nøkkelt liksom. Møter er jo nøkkelt. Jeg må gå i et nytt møte nå, så blir jeg ferdig. Ja, det er jo eksistensgrunnlaget, det er ofte en ledersmåte, ja. Så hvis du tar vekk møtene, hva de sitter igjen med, de jeg får ikke tid til gjort noe, for jeg går på møter eller laget. Ja. Det er sånn klassisk sånn... Allerede der har du jo 200-300 nye politier klare til å gå ut i gata. Ja, for det er, man fyller veldig lite på i bunn av de som faktisk utfører arbeidene, men det ser ut som at det mellomskiktet i større grad øker, og der er det sannsynligvis masse å gå på, men det er vel en sånn tendens at vi verdsetter veldig lavt de som faktisk gjennomfører jobben, framfor de som administrerer disse jobbene. Ja, det har jo noe med status å gjøre, og du får være med på mye mer, og du får reise litt mer. Altså, ja, det er helt riktig. Og det er jo politiet jeg kjenner best, vi kunne selvfølgelig sagt om sykehus og i andre offentlige satte, men så baller dette her på seg. Fordi at det oppstår hele veien et krav ifra politikerne, når det er at det er noen som er ute og skriger om sykkeltyverier, nå starter vi med det enkle. Men da hører du ikke politikerne lenger, for da blir det fortalt, ja, men vet du hva, dette er en sånn, en sykkel er en død sag. Ja. Det er noe som forsikringsselskapet, de bare setter opp prisen. Så de driver ikke lobby for oss å ta en sykkeltyv. Jeg så vet hvem som er sykkeltyven. Du kunne jo bare i utgangspunkt
så då vänta och så tatt de kalle 10-15 cykeltyvarna så håller på att härja då här i Oslo. Mm-hmm. Och då hade ju på sig cykeltyverierna gått ner med säkert 30-40%. Yes. Alltså för det är någon få fylla upp bilarna och så kör de rätt till Östeuropa. Ja. Eller till Afrika för den sakens skull. Ja. Och de blir ju aldrig tatt och så börjar ju de igen och så outsourcar detta här så då får de ungdom. Ja. Så hvis du stjeler den cykeln der, så skal du få 1000 kroner. Mm. Eller rusmisbrukere også ble brukt veldig mye til dette her. Da. De trenger alltid 500 kroner til heroin. Og så plutselig så ser jeg sånn, bare, jeg står bak parkeringsplassen på et eller annet sted, kom der klokka 8. Så kommer det masse folk, og så får de penger, og så fyller de opp, og så kjiper de den ut med sykkel. Ja. Hovedregelen så det alltid unntak selvfølgelig. Norge blir jo solgt og brukt internt, og Norge er full av skylder og sånne ting, men det er ikke disse problemer. Det er den organiserte hverdagskriminaliteten politiet er ekstremt dårlig på. Mm. Og det har vi jo klare beviser på, fordi at hverdagskriminalitet er stemoderlig behandlet av politiet. For 20-30 år tilbake i tid, så var det ingen vektere som gikk og tok butikktyver. Da tok butikkeieren butikktyven selv, mm. ringte politiet, og så kom politiet, for politiet var til stede. Ja. I dag er jo ikke politiet til stede. Nei. Den her såkalte politireformen som skulle være en sånn en lokal politireform, mm. er bare tøys, vet du. Er det det? Ja. Det er bare tøys. De tog jo kuttet, det ble jo en sånn sentraliserings. Og der er vi fortsatt, de skal fortsatt sentralisere. Det skal være liksom en og to, kanskje tre politistasjoner. Ja. Jeg husker veldig godt, i og med at det er det jeg står i hver dag, da. Ungdomsproblematikken. Når jeg kom til Oslo, så var det i hvert fall mye fritidsklubber for ungdom og sånne ting. Da. Så begynte du å kutte på det. Og når du kutter en fritidsklubb og sånne ting, hvor går du da hen? Jo, i en storby med mindre leiligheter, trangboddhet heter det. Det er ikke et nytt fenomen. Mm. Det har vært i alle tider. Da går du altså til parken, etter hvert så blir det kjøpesenter, så går du og vanker på et kjøpesenter. Mm-hmm. Og så klarer altså politiet utøver da denne politireformen 2015 og så videre, og så legger de ned da, politistasjoner og politiposter. Den jeg husker best er jo Holmlia. Da. Og da ble det ramaskrig. For ute på Holmlia er det store utfordringer. Mm. Det står i aviser, så det er ikke noe jeg sitter og forteller om. Det kom fra et møte faktisk nå, som var i Oslo Handelsstandsforening, hvor senterlederen på Holmlia ga et usminket bilde, hvor også senterlederen på Oslo City ga et usminket bilde, og der var det også politikere til stede og hørte på. Og jeg, så da kjenner til dette her, og vet at det de sier, det er bare, jeg håper å si, ikke bare sant, men det er en virkelighet som er helt grufull. Mm. Det er de første gang en markedsfører, en senterleder, har vært så tydelig med vittners nærvær. Altså, der var det medier til stede, politikere og veldig mange andre handelsdrivende. Så er vi da altså tilbake til Holmlia. Der er det altså, der tog de vekk politiposten. Mm-hmm. Noe som blant annet Senterpartiet gikk på valg på, apropos det du sa her i stad. Mm. Politikerne sier, politireformen skal vi reversere, vi skal få tilbake de lokale politistasjonene. Har du sittet i Oslo? Nei. Mm. Har du hørt med jevne mennesker om å si at nå kommer det? Ja, det har vi hørt flere ganger. Så nå har de fått litt mer penger da, til å kunne ha noen folk ute på Holmlia. Oi. Men han som var leder av det forebyggende arbeidet i politiet, han gikk ut i media, han heter Geir Tvedt. Han gikk ut i media og fortalte hvor skapet skulle stå. Mm. Dessverre så får han jo helt rett. Han sa jo dette her da, rett før pandemien eller noe sånt. Ja, det ligger ute på nett og sånne ting. Og det er jo fordi at politiet har jo mistet fotfeste. Kriminalitet og grobunn starte, jobbe seg videre. Det er ingen polititjenesteperson
ute på Holmlia, så har vært der over lang nok tid til å kunne kjenne sine beboere, til å kjenne ungdommen. Tilliten er jo, ja, politiet liker å si at de har stor tillit i befolkningen. Det er mulig de har rundt omkring på bygda, men nå snakker vi Oslo. Ja. Der er han på bånd. Og ute i hvor det er mye innvandrerbakgrunn, så sto vareoverføreren og Høyre sin representant nå i dag og sa at der er ikke tilliten god nok av ulike årsaker, og det er jo fordi at de er ikke til stede. Og nå er vi altså i 2023. Dette er ikke noe nytt. Dette er det vi kaller for en varslet situasjon. Mm. Og hvor er det der er knivstikking? Hvor er det der er skyding i Oslo? Jo, det er rundt trafikknutepunkter, rundt lokale samlingssteder, og alle har sett bildene på kjøpesentrene på Tveita for eksempel, hvor blodet flyter ut forbi, nede på Oslo City. Og så kommer det da en ny politimester. Så sier hun i går i aviser, nå skal vi ha nabolagspoliti på Grønland. Grønland er jo et utsatt område. Riktig. Nå til høsten så får vi nabolagspoliti. Og legg ordet nabolagspoliti inn i retorikken. Jo, det er jo fordi at de har så mange kommunikasjonsrådgivere. Så da har sagt at det ordet må du bruke, fordi at det går rett hjem. Mm. Fordi at nå er det valg. Og vi vet jo ikke hvem som vinner. Så bruk nabolag, så kan politikerne bruke det rått, og så kan de si når valgkampen begynner. Til høsten nå har politimesteren sagt at nå skal man ha nabolagspoliti i et av de mest belastede områdene vi har i Oslo. Hva betyr egentlig nabolagspoliti? Så jeg da, så kan lese hva som står i den teksten. Så, ja. Så står det da. Journalistene spør, ja, det høres veldig fint ut. Dere skal gå rundt i gatene. Ja, de skal ut av bilen, og så skal de gå rundt på Grønland. Mm. Og så kommer det. Er det blitt noen nye øremerket penger til dette her? Og da kommer han som stod på siden av den nye, han er da en ringrev av en leder på Sentrum Politistasjon, så sier han sånn, nei, det blir ikke tilført nye midler, vi skal prioritere inn forbi de rammer vi har. Da vet jo jeg at da blir det noen politifolk som kommer til å gå derene i et par uker, og så kommer de til å forsvinne hen. For han sier samtidig at det, ja, og så vil vi jo være der så mye som mulig, men sentrumpolitiet har jo ganske mye andre oppgaver, sånn at det, må vi rykke ut til slott, eller må vi rykke ut på et butikktyveri på Oslo City, eller opp til Stovner, så må vi jo prioritere det. Bare takk. Noe annet som er helt sinnssykt, altså det er jo når det er konserter på Telenor Arena ute på Fornebu her, jeg vet ikke hvor mye politifolk som er her ute, det er ganske mange. Det så, koster ikke samfunnet i krona. Nei, det er vel sikkert sånn, men uansett måte, det er sånn hva den tidsbruken og den ressursbruken stiller på, at det ikke koster samfunnet noe til Telenor Arena, eller arrangementet betaler for det politivaktholdet, så er det sånn, men skal ikke politiet egentlig, har vi ikke bruk for politiet noen bedre steder enn akkurat på dette evenementet, tenker jeg hver eneste gang. Ja, det er helt riktig, og det her blir bare, håper jeg, verre og verre, fordi dette skjer ute her når det er store konserter. Hva tror du skjer på et hvert kjøpesenter på lørdagen, spesielt inneklemte dager, på rundkjøringen og de to rundkjøringene til og fra et kjøpesenter? Jo, det er jo trafikkaos. Før så kom politiet innom og gjorde dette her, så må nå kjøpesentrene betale politiet det vi kaller for privat overtid. Mm. Og det er sånn fort 800-900 1000 kroner timen da. Ja. Og når du får dobbelt overtid eller overtid, så vil politiet, så er det mer enn nok av politifolk som sier, jeg er med, selvfølgelig. For de tjener jo gode penger på dette her. Yes. Men at det er feil bruk av ressursene, og det at en skal se i det store hele, det er det jo ingen tvil om. Så HMS-messig, uansett hvem som jobber overtid, så vil det uansett bli registrert et sted, og vil da på en måte også være typ at man må kreve fri ut i den andre enden for at man ikke skal jobbe for mye? Ja, i disse dager så kan man lese i media om at politiet må spare penger. Vi hører samtidig at politiet får for lite penger, og til tider så kan vi jo være enige i det. Mm-hmm. Så kan vi si at politiet får for lite penger, men de får egentlig ganske mye. De er dårlige til å prioritere og til å organisere. Så liksom, da ligger noe der, så de må ordne opp i kjøl. Det klarer de ikke.
For de skal bare ha sine egne folk, altså politiudannet eller juristudannet, de har jo ikke peiling på økonomi. Mm. De har gått på noen økonomikurs og noen sånn, nå er jeg veldig sånn firkantet da, litt sånn stereotyper og sånt, men ok, vi tåler det i dag. Og da klarer de ikke å få det, det hentet ut det beste av det budsjettet du får. Og da er det klart at når du da ber om enda mer penger, og vise at du skal bruke de pengene til cyber, altså de nye kriminalitetene, da. Ikke det som jeg håper allerede, men det nye, så har du problemer med å prioritere hvordan du skal få dette her til å gå opp. Det som skjer i disse dager, det er at politikerne har sagt til politimestrene at du får ikke mer penger, du må nå kutte. Og nå nytter det ikke lenger å komme med overtidsliste og sier at jeg kunne ikke prioritere vekk, og så videre. Det som skjer da, det er at politiet må kutte stillinger. Det går ut over en veldig viktig ting, og det er det forebyggende arbeid. Mm. Jeg vet konkret at det er personer som jobber med forebyggende virksomhet overfor ungdom, da rundt trafikknutepunkter, kjøpesenter, ja, kommune og jobbe tett opp med barn og ungdom, så nå håper jeg ikke kan være i det vikariatet lenger. Så de flytter da rundt. Får du da ned rekrutteringen til tenåringskriminaliteten? Nei. Blir du kjent med ungdommen på Holmli eller Stovner eller i Groruddalen, så politiet sier er utsatte områder, svarer jo nei. Politiet er jo ikke til stede. Nei. Det her skjer i disse dager. Hva tenker du? Altså, det er jo et morsomt tankeeksperiment. Altså, hvis du hadde blitt politiker, så hadde vi hatt et møte med Oslo politiet. Altså, sånn. Hva skal til for at vi får 100% oppklaringsrate på anmeldelser, og null drap, altså tilnærmet null drap i løpet av et kalenderår? Hva er det dere trenger? Hva har du fått til svar da, tror du? Nei, da hadde de fått kalde føder, for det at de måtte ha revolusjonert sin egen etat så kraftigt at det er det ingen som klarer å få til. Du kunne ikke ansatt 1000 politimenn og kvinner i Oslo? Nei, de finnes ikke. Altså, de finnes ikke. De holder jo på nesten å legge ned politiutdannelsen rundt omkring. Nei, men er det rekrutteringen det kommer an på da? Eller, altså? Ja, kompetanse og rekruttering. Alt, altså, det vi mangler, det er jo langsiktige strategier med ro i virkeligheten. Mm-hmm. Det som skjer med politiet, det er at det er perspektiv, altså de prøver å tenke langsiktigt, men egentlig så er det bare sånn 2-3 år, fordi at det er kommunevalg, og så er det da stortingsvalg, og det er jo da hvert andre år. Yes. Så når politiet setter i gang, jeg kan ta et veldig godt eksempel. På 2000-tallet så ble det bare mer og mer lommetyverier. Mm. Vi som vektere, uansett logo på selskap i Oslo sentrum, meldte inn, fordi at vi står jo i det hele veien. Det er jo vi som er på kjøpesentrene, går i gatene. Det kom bare flere og flere anmeldelser. Folk er fortvilte. Hvor er pengene mine? Hvor er mobiltelefonen og sånn, de greiene der? Mm. Og for at du skulle få igjen på forsikringen, så må du anmelde. Alle gikk jo da anmeldte dette her. Mm-hmm. Så vi snakker om 3000, 5000. Det begynte å bli 10.000 anmeldelser. Mm. Vi som satt på gata med kameraovervåking i butikker og sånne ting, vi sa til politiet, for vi har jo politimøter. Vi ser dem, vi har dem på teip. Kom ned. Vi kan ringe til dere. De er jo nå ute på Karl Johan. De er nå inne i den butikken der. De er inne på det kjøpesenter der. Du får bevis av alt det. Liksom, vi serverer tyven på et sylfat til politiet, som vi kaller det. Polititjenestemenn ute på gado og sånne ting, de sa, ja, det var kjempebra. Så skjedde det en gang og to ganger, og dette var veldig effektivt. Da. Dette er jo omreisende mennesker som reiste rundt. Men i det øyeblikket det ble 12.000 anmeldelser. Da begynte media, og der kommer medias makt inn i bildet, da begynte media å stille spørsmål. Hvorfor gjør dere ingenting, politi? Kan du som politiker sitte og se på at dette her, for det er jo grusomt, det er jo så mange, det er bare Oslo altså. Ja. Og da var det politimesteren som sier sånn,
aha, vi må gjøre noe. Så vi opprette en lommetyverigruppe. Altså det vi kaller for en spesialisert gruppe. Okay. Vi som jobber med sivilt vakthold, vi er jo en spesialisert gruppe. Vi sitter bare og gjør en ting, enten bare kamera og ser på tyver i butikk, eller går snoger rundt. Mm. Vi sklir inn i, blant folk, for å si det sånt. Ja. Vi ut fra erfaring står og ser hvor hør på seg, folk beveger seg, og ikke minst hvordan de beveger seg. Det er ren spaningsteknikk. Mm. Så opprettet politiet i egen gruppe, de hentet inn disse folkene, så de da har, og så sier, nå skal vi lage en lommetyveri i gruppen. Få en egen leder, og dere har på seg få et eget budsjett, og så er det bare å kjøre på. Og dette er gode folk, dette er unge, sprege folk, så vet hva det går i. Så det første de gjorde, det er mange av de kjenner meg jo, mange av de har jobbet som vektere også, så liksom, det er et stort nettverk av folk, noen kjenner noen som kjenner noen. Mm. Og så samtidig med dette her, så hadde også politiet opprettet tirsdagsmøter. Et unikt opplegg, så Oslo er mer eller mindre alene. Hver tirsdag så treffes politiet og vektere, ledere også, utveksler erfaring. Og da kom lommetyverigruppen og var med på det tirsdagsmøtet, og da var det jo sånn, ja, da kan du komme til meg etterpå, så skal du få være med meg rundt på de fem objektene jeg har, og vise deg, sant? Og så ser du jo med en gang, wow, der har vi jo de folk og derene som vi har fått andre bilder av, og så var vi på med en gang. Da var det altså et samarbeid mellom privat næringsliv, butikkerne, og da oss vaktselskaper og politi. Det endte jo opp med at det krøp opp til 19 000 anmeldte lommetyverier, og da satt politiet inn støtet. Mm. I løpet av 4 år så gikk det ned til, kall det 3 000. Aha. Fantastisk resultat. Det var så fantastisk resultat at gruppen ble nedlagt, for det var plutselig ikke lommetyver i Oslo. Og da holdt jeg på dette av stolen, så sier jeg sånn, ærlig talt, for da begynte man nærme oss 2015, altså disse her politireformen, som skulle være så fantastisk. Så sier jeg sånn, ja, det skulle bare mangle når du tar vekk, altså det er jo akkurat et fint rosebed, ja. Og så går du bare og så luger du. Det er jo det vi gjør, om du er politi eller sivil vekter, så luger du ut. Sammen, bedd er fint, trygt og flott, som jeg kaller det. Så sier jeg sånn at, ja, men du, det er jo mange vinningstyver. En ting er lommetyverne, men de samme menneskene, de samme miljøet, de går jo også og stjeler i butikker, altså ikke bare en små ting, men store merkevaretyverier og sånne ting. Mm. Så det er jo bare til å gi beskjed til sjefen din at vi kan, altså næringslivet kan sette veldig stor pris på den hjelpen dere har gjort, og kom gjerne og ta tyverne også. Eller, vi tar tyverne, men du må få de ut av Norge, for det her er vinningstyver. Ja. Hovedregelen er en vinningstyver, er en turist. Ja. En gjest. Mm. Som misbruker vår tillit. Så enkelt er det. Dessverre. Er det majoriteten av casen at det er ikke norske statsborgere som... Ja. Ja. Ok. Ja. Så hvis du, ja, og dette er omreisende, det er et sikkert vårtegn, ja. Og det her er store grupper som reiser rundt. Mm. Du har visket meg å gjøre at liksom 1-5% av omsetningen i alle deler av næringslivet kan være tyveri, underslag og svinn. Altså ja. Og det når du da liksom tar omsetningen, så tenker jeg at det høres kanskje ikke så mye ut, men som når først liksom noen omsetning begynner å sprette opp i et par millioner eller milliarder, så begynner du å snakke summer. Ja, og det er jo her den store utfordringen er, fordi at en liten butikk har gjerne da et svinn. Da, på, altså, jeg har jo snakket med både sikkerhetssjefer og butikksjefer, så jeg vet svinntaler. Så når jeg sier 2-5%, så er vi innenfor rangen av, der er butikker i Oslo sentrum, så har både 5-6% og omsetter for 100 millioner kroner, altså et butikk. Tenk du da, hvis det er en butikk i en butikkskjede, altså vi snakker om sinnssyke. Så er du en liten butikk, så er det hundrevis av tusen, og det er mye penger det, for en liten butikk. Og så er det et par millioner for en litt større butikk. Det er også ødelegge bondlinjer de. Ja. Og så kan vi lufte dette her opp til et kjøpesenter, som omsetter da for 1 milliard eller 2 eller 3, så blir det snakket om her på seg 20-30 millioner kroner. Men er det det jeg tror det er som er mest utsatt? Er det altså da smykkebutikker, klesbutikker,
jeg vet ikke, hardwarebutikker, ikke så mye dagligvare, bokhandel og vet du faen det? Altså, er det sånn riktig antakelse? Nei. La meg si sånn, jo, men jeg kan starte med de to du snakket om, okay. For eksempel bokhandelen. Ja. Veldig interessant for måten du tenker på nå og måten du tror på. Hvor er det verdiene? Jo, men liksom, skal du høre, de som sitter og er økonomisjefer resonerer sånn som du nå resonerte. Og så tenker de at ja, er det noen som stjeler bøger da? Det er jo bare intellektuelle mennesker. Men vet du hva for to bøger som blir stjelt mest av? Hva skal jeg gjette? Harry Potter og Ringenes Herre? Nei. Bibelen? Bibelen og Koranen. Nei, er det det? Det var det. Ja. De stjeles. Ja. Fordi de er så lett omsettelige. Ja, så koster det jo en fin innbunden Bibel og Koran. Det hører med til historien at når jeg kom til Oslo i 1990, så jobbet jeg da på Glassmagasinet, og så jobbet jeg for to vaktselskaper, alt det er liksom sånn kameratgjeng da, og han hadde da Tanum og Nordli da i universitetet. Det er de to største bokhandlerbutikkene i Oslo. Akkurat. Så der jobbet jeg altså da gjennom hele 90-tallet. Og det er helt utrolig. Mange av de 100 jeg har tatt er jo på de to butikkene der. Ja. Vi kan jo ta Nordli da. Det er jo en fagbokhandel. Og hvis du studerer juss, så kostet det den gang 15-20 000 kroner i bøger. Mm. Medisin like så. Altså, det er jo de feide bøgerne. Ja. Og med bil, altså det er sånn 1500 kroner, 2500 kroner. Ja. Kjempe. Det er klart det at hvis du får noen til å stjele et sett med juss eller med medisin, så gikk du jo bare og så ga en del av disse her kjeltringene da. Veldig ofte rusmisbrukere, så igjen må ha penger. Så gikk de bare inn i parken, og så satt de og ventet, og så gikk de bare med i sokkebeggen. Så gikk de inn, og så plukket de bøger, så gikk de ut. For den gangen skolestart var jo kjempe. Under skolestart på 90-tallet så var vi vel, jeg tror vi var opp til 8 pluss minus vektere. Hvor den ene av oss satt inne på kontor og bare skrev, mens de andre var ute og hentet. Ja. Altså vi snakker om å fiske laks i en oppdrettsstam. Ja. Helt sinnssykt. Yes. Og så har du alle de vanlige folka så da stjeler Harry Potter og så stjeler de vanlige bøgerne. Så det er egentlig mange gruppe mennesker eller alt dette hva du holder på med da. Så da stjeler, så det er vanlige folk stjeler, ungdom stjeler, kvinner og menn stjeler, men så har du da skoleelever eller og det var mange som stjal arkitektbøger. Det var sånne coffee-table-bøker og litt sånt. Ja, snacks. Men hadde en som hadde spesialisert seg, han hadde da en sånn en svær stresskoffert, den der store typen. Akkurat. Han gikk bare inn, la de oppi, og gikk ut igjen. Og vi tok han jo mange ganger og sånne ting, men etter hvert så spante man på henne, spante man på han også. Han solgte dette her da til arkitekter, advokatkontorer og så videre. Han var jo fin ut her, han gikk alltid i dress. Mm. Så han så ikke ut som en kjeltring. Og så ikke minst tidsskrifter. Tommy og Tigeren og så videre. På disse her. For at de er forholdsvis dyre. Så det er jo... Alle butikker har en vare som er attraktiv. Og så har du det at avansen på varene på bok er så store den dag i dag, at de setter ikke inn de gode tiltakene. Da. Sånn at
I dag i 2023 så det har fortsatt kjempemye tyveri. Men det fordi at de har så gode avanser at de håper seg av en eller annen årsak så ikke dette et tema på styrerommet deres, for å si det sånt. Til bokhandlerne? Ja. Det er det du sa i sted, altså at disse tingene her altså er ikke, altså fordi sikkert summene isolert sett er små, og så tenker man ikke på liksom akkumulasjon og hvor mye som svinn det blir, så er det sånn, disse tingene når aldri helt opp til toppen. Fordi sånn, er det noen som virkelig snur på kroner og skal prøve å maksimalisere profitt, så er det jo toppen som ser etter på en måte, hvordan kan vi skise ut en million til av sjappa? Og da kan du si at i dagens situasjon så er det å gå inn og se på svinn forebyggende arbeid, og håper seg mitt felt, der ligger det altså gratis penger å hente allerede ifra i morgen av. Men det de da gjør, de går inn og så ser de på markedskampanjer, og så tuner de den inn, kutter noen kostnader, og ikke minst mennesker, altså de som jobber. De kutter mennesker de, og kutter da på, håper jeg, det du kan kutte tradisjonelt sett. Men ingen går inn og så ser på den svinnpotten. Så nevnte du dagligvare? Ja, for eksempel. Ja, nå ser jeg bare for meg Fornebu S her borte på meny. Ja. Det er ikke sånn type meny, må det være kanskje mer attraktivt, og, men nå må jeg tenke meg litt om, siden du, sånn, du så, det er sånn type, kjøttdisken stjeler kjøtt, hva er de mest verdifulle produktene egentlig i butikken? Er det kanskje ost, veldig sånn kortvarig? Det er jo, vet ikke hvor lett omsettelig det er av type matvarer, er det noen spesielle tørrvarer som er lurt å plukke med seg, eller hva? Det er jo fort, la meg si det sånn, det er ingen som stjeler i Norge fordi at de er fattige. Altså det legger den død med en gang. Okay. Jeg har tatt så mange, og jeg har også en del vektere, og jeg har jo et unikt statistikkmateriale fra 2000 og frem til i dag. Og det er ingenting i det materialet og min erfaring så tilsier at det folk, altså massen, det er sikkert gjerne en og to som stjeler fordi at de ikke hadde penger akkurat nå, men det er ikke et problem. Vi må se på det som er et problem. Håper jeg, folk med lav inntekt er mye mer ærlige og redelige enn, skal vi da si, håper jeg, mellomklassen. Mellomklassen har merkevarepresset. Sånn at det, nå snakker vi litt vekk fra denne her menybutikken, men jeg kommer tilbake igjen til den forhåpentligvis. Men det som skjer da, det er at i disse krisene som vi står i, på 90-tallet så var det høy renta. Så hadde vi jo da 2008 noen sånne finanskrisegreier. Yes. Og så hadde vi da oljekrisen 2012-15, og så hadde vi noe i 2018, og så nå står vi i energikrisen. Da, sammen, ja. Der er sånn helt tydelige kriser. Ja. Jeg har jobbet i alle disse kriser. Og de korrelerer? Ja. Yes. Det som da skjer, det er at vanlige folk, kall det da middelklassen, eller vanlige folk som er opptatt av merkevaretøy, som koster mer enn ikke et merkevare. Ja. De mister inntekter, de mister gjerne jobben sin, det var mange som mistet jobben sin i disse krisene, men de skulle fortsatt ha merkevaren. Ja. De skulle fortsatt gå i Lacosten, eller i dieselen, eller i de buksene til 2500 kroner. Selvfølgelig. Samtidig. Og her kommer vi da inn i denne piken min, da. Det er jo at 60% av de som vi da tar er kvinner. Ja. 60% er kvinner? Ja, er kvinner. Altså på var det sånn, på klær? På klær, på ja. Klær og sminke, naturlig nok, men generelt sett i vår statistikk, så er det snakket om 60-40, kanskje litt mer også. Og det er jo et interessant tema å snakke om, men tilbake til merkevarepresset. Ja. Og da er det sånn at da stjeler de merket, og det ser jo med når vi tar de. For vi står jo også skikke i områder hvor vi vet at håper seg, folk stjeler. Og da er det påfallende. Og de forteller jo, når vi tar dem på fersk gjerning, så er det jo drit av flaue. Dette er jo ikke vinningskriminelle. Så liksom nei. Slår, altså de er flaut. Ja. De begynner å grine. Altså, det her er jo pinligt. Ja. For nabolaget veder det, for naboen med veder, altså de er på det nivået der. Og de sier, mannen min mister jobben, og jeg får ikke de lommapengene, eller jeg mister jobben, jeg vil ha det tøyet, jeg skal i et nytt møte, jeg skal ha et nytt jobbmøte, jeg må ha, sant? jeg skal ut skilsmisser for eksempel. Ja. Det er jo en gang sånn at, eller la meg si det sånn, veldig ofte så kommer damene dårligt ut i en skilsmisse, de er ute og jobber, må ut og begynne å jobbe, og jobbe litt mer.
Og de skal ut og så kler seg om og sånne ting, og så skifter de mer tøy enn oss gutter, sånn generelt sett. Yes. Har litt høyere forbruk. Ja, på de tingene der. Og da velger de altså å stjele for å opprettholde fasaden. Så det er fasadejager som kommer inn der. Som en digresjon til meny. Yes. Meny, du snakket om ost. Hvem? Hvis jeg stjeler en i sokkebegg med ost, hva får jeg da? Altså, og så var det feiteste kiloprisen du får der inne. Altså, ja, se det der koster 40-50 kroner, det er de der små. Parmesan? Nei, vanlig, vanlig Norvegia faktisk. Ja, åja. Hva var spørsmålet igjen? Ost, Norvegia, en slager å stjele av en spesiell gruppe. Så hvis du går inn og så stjeler en i sokkebegg med ost, så spiser ikke normale folk all den osten selv. Mm-hmm. Men disse menneskene igjen har et helseproblem. De trenger 500 kroner kjapt. Yes. Så de tar den i sokkebeggen med denne osten, så da er vakuumpakket. Så uansett hvordan du ser ut og hygienemessig, så går du og så selger den til de som trenger en i sokkebegg med. Og det er jo da restauranter. Det er pisser kjapper. Ha, ja. Tanfall. Gi mening. Ja. Ikke sant. Dette satt i system. Yes. Stort system. Og da kan du gå igjen og se hva du har oppe på denne pizzaen. Pepperoni, det er skinke. Litt, så de samme menneskene går jo tilbake på menyet, og så tar de da, håper jeg, tilbehøret. Mm. Og så går de tilbake igjen til den faste kjøperen. Ja. Så gjør en kjempedeal. For han kjøper jo og utnytter deres abstinenser. Da. Så han betaler de småpenger. Mm. Hvorfor tror du du kan kjøpe, håper jeg, pizza og til de priserne som du av og til ofte er. Det er jo fordi at du har kjøpt varen billig. Så det er det nesten sånn av alt av, skal vi si, ikke store franchise. Jeg vil tippe at det er sånn Dolly Dimples Peppers Pizza, der er det vel såpass ordnet forhold at de, eller? Oi, nå må vi skifte tema, for nå nevner du navn da, så jeg skal være forsiktig med det da. Men det jeg kan si, det er jo at vi kan hoppe over på kjøttvarer da. Ja. Jeg har spanet kjøtttyver, som har solgt på noen av de fineste restaurantene du kan tenke deg i Oslo. Michelin-restauranter og... De er gode restauranter i Oslo, ja. Jeg har spist på de flere ganger i voksen alder, så det heter. Skal vi på Tjuvholmen, eller skal vi... Er det lykke vi skal til, eller? Det er Oslo Ring 1. Ring 1. Ja, for de som ikke er bevandret i Oslo Ring 1, skal vi bare si kjapt, det er liksom... Det er Oslo sentrum, det. Ja. Altså, men er Løkka en del av ringen? Ja, jeg vil påstå at alle de navnene du drog opp har gode restauranter og spisesteder. Mm. Noen av de er rufsitte. Noen av de er også type kjedebasert. At de tar sjansen? Men er det så lavt? Det er ikke noen nedsider på det her? Liksom, nei, det er ingen nedsider. Medieskandal, eller en journalist fortefter det her? Eller? Nei, har du svårbart? Har media tatt tag i dette her? Men hvem vet egentlig om dette her? Vet journalister om dette her? Ja, de vet i alle fall nå. Ja, nå vet de det. De vet i alle fall nå. Dette her er ikke noe nytt fenomen. Dette her har vært... Den første kjøtttyven tok jeg på 90-tallet, sant vel? Mm. Og spante de rett inn på noen av de fineste restauranter. Jeg jobbet på Galassmagasinet, som ligger da i Ordets Natur, eller den gang, det... Det har jo endret seg litt siden den gang, men dyrekoster både kunstverk av porselen og keramikk og sånne ting, det koster jo 5, 10, 15 tusen kroner. For en forholdsvis liten vase da. Ja. Veldig flott. Ja, ja. Går rett inn i lommen, går rett opp i beggen, og så går den rett ut. Og en del av de som er aktive butikktyver, de har jo en heler. For heleren, jeg håper det er jo ikke bedre enn stjeleren, noen stjeler, og så er det noen som kjøper tyvegods. Ja. Det må man aldri glemme. Sånn at det er grobunn for å kjøpe da, dette tyvegodset. Og hvis du aldri blir tatt, slutter du da å kjøpe det tyvegodset? Nei. Veldig mye av dette tyvegodset går da ut av Norge. Fordi at i andre land så er det gjerne
egne toll greier. Der noen som samler på krystall. Det finnes ikke mye krystall i en del land. Mm. I så fall er det veldig dyrt. Norge er oppfattet som et naivt og godtroende land. Hvor kan du gå inn og så fysisk ta på en Costa Boda eller en kunstgjenstand rett på siden av T-banetrikken? Jo, det er jo, jeg var i hvert fall den gang da på glassmagasinet. Mm-hmm. Det er ikke innlåst noen steder eller noe sånt. Det er jo klart det at da er det lukrativ å lykkes da. Mm. For du trenger bare ett tyveri av den dimensjonen da, eller annen hver dag, for å opprettholde, for det er mye rusavhengige da, så har det som sin jobb da. Hvor viktig er det at, for eksempel hvis jeg tar dagligvarerbutikken, eller sånn, så min sånn der første tanke uten å tenke meg om, vil dette være at finner den dyreste tingen som tar minst mulig plass, eller i dagligvarerbutikken finner den med høyest kilopris som jeg kan putte, som er vanskelig å oppdage. Men sånn, liksom, når du sier altså, på måte, ost, altså, på måte, det er jo sånn, veldig lett å kvitte seg med ost, du bare drar rundt liksom, og selger til forskjellige pizzashopper og så videre, så er det sånn, hva er liksom den første tanken min at, at de mest attraktive produktene er ikke det som... Som er det mest, beste tingen å stjele, hvis det var et... Ja, det er helt riktig, for det heter jo bestillingstyveri. Ja. Sånn at jeg vil jo, hvis jeg driver en matvarerbutikk, men jeg vil ikke kjøpe via en groen da, så gir jo jeg beskjed til tyven da, at du, jeg trenger både spaghetti, og så trenger jeg sjokolade, og så trenger jeg de tingene der. Mm. Ja, da går du og stjeler det til meg da. Men altså, sånn, hvis du og jeg skulle gjort det beste ut av en uke, enten på Oslo City eller Fornebu S her ute, hva hadde vi gjort for å på en måte maksimalisere tyveriet i Hvorfor? Ja, det er jo klær og mat. Klær og mat. Klær og mat. Og så er det jo en del utstyr, altså sånn PC og TV og sånne ting. TV, for det tenker jeg, TV er jo svære jævla ting, altså. Ja. Det kan ikke være så lett å stjele det. Jo, det er faktisk veldig lett. Er det det? Det er jo bare å gå inn og så gå ut igjen. Og så bare den med seg. Ja, og så, spesielt hvis du da smiler til betjeningen og sier, ha det bra, veldig bra, tusen takk, frekkheten lenge lever. Ja, ja. Masse sånne eksempler. Ja, ja. Jeg husker jeg jobbet på Shell, ja. Det var jo nattevakt, det var den som bare sa, han var jo full da, jeg stod der alene på nattevakt, hadde jo null, folk bare tok jo forsynte seg og gikk, ikke sant? Jo, og jeg så bare, så han gikk og sa fra, du, jeg tar med meg den her på vei ut, jeg tar meg en ting, jeg må gå, vi snakker, sa det. Ja. Det var sånn, ja, men det er litt sånn, det har ikke noe å si på størrelse på ting, for eksempel. Nei, det er attraktiviteten. Akkurat. Du trenger den greia der, den koster 1000 kroner, ok, da er det den du kjøper for et par hundre kroner. Eller du trenger den jakken der, den koster 10 000 kroner, ok, da tar du den. Mm. Men du trenger også en bukse, du trenger også en t-skjorte, altså du trenger et antrekk. Og det er jo det som går på dette her med bestillingstyverien, de går og plukker disse her varene de da har i en lapp. Da. Mm. Og det er jo det som gjør at, og dette er folk som ser helt streit ut. Det er viktig for meg å si. Sånn at der er noen du kan se på det lyse tyve lange vei, de får som regel et frimerke ganske kjapt. Hvordan ser du det? Nei, det har noe med om du er håper jeg, rus eller ei. Ja, ok. Det er den klassiske, du ser at det er et eller annet. For det vi gjør, eller en av metoderne vi jobber på, det er at vi står og så ser og så skanner folk. Mhm. Utifra erfaring så vil vi nå bruke deg, følge med etter deg i en butikk og i to butikk, og så gir du ikke de nye signalene, så da jeg forventer ifra min erfaring, så går jeg tilbake igjen. Okay. Så holder jeg på sånn, bang. 1, 2, 3, bang, tilbake igjen. Hva med blikk, tempo i gang og sånn da? Ja, samtidig, og da begynner vi å bygge på. Så har du flakkende blikk, leier du etter ungene dine, leier du etter kjæresten din, eller ser du etter noe annet? Har du en stor bag, har du en liten bag, kan du gjemme varen? Mm.
For det må du nødvendigvis. Ingen regel uten unntak, men har jo de eksemplene hvor du går inn og tar en vare, så går du bare ut igjen. Enten sier du hei, god dag, eller ha det bra, eller bare går ut. Enten så blir du tatt eller ikke tatt. De er det ikke mange av. Men det er mange som går inn, og så tar de da en jakke over eller opp i baggen sin, eller går ut bakveien. Eller bare ta jakken, på da. Det også kan du. Ja. Altså, du kan si at det er frekkheten igjen lenge lever, ja. Og det betyr at du må, hvis jeg bestemmer, så må du altså høyne sikkerhetsnivået i butikk og et kjøpesenter, fordi at nå er presset blitt så stort, tyverien er så omfattende, at hvis du ikke har trent personalet ditt for å redusere butikktyveri, det kan læres. Det er noe du kan trene på. Du skal ikke gjøre sånn som jeg, så springer og tar vedkommende og sånne ting, men det er mye du kan gjøre. For eksempel å smile. Ja. Og si hei, og god dag. Gi da kunden oppmerksomhet. Jeg jobber jo oppe på Strømmen Storsenter. Det er jo faktisk Norges største kjøpesenter, eller nummer to. Det har gjort i 23 år. Så du kan si at det er kontinuitet og en god strategi, det har jo de hatt i alle år. Nå i neste uke så er det nytt svinkurs. Nå er det sommervikarene som kommer inn. Ja. De har aldri, håper jeg, vært på kurs før. Så er det de som selvfølgelig kan høre det en gang til og få frisk opp og sånt. Men det er jo fordi at butikkerne skal ha muligheten til å trene opp sommervikarene, så kommer sånn at det når de gærere butikkmedarbeiderne drar på ferie, så er det i alle fall en viss kompetanse der. For vi er helt avhengige av, som vektere, at det også butikken er på med å ringe, med å se, og lytte og høre og ringe inn til oss som er vektere. Da. Og det er det ikke mange som gjør. Det er to typer jeg er litt nysgjerrig på. Ja? Altså, du må sikkert fange, og det er veldig fascinerende. Jeg tror aldri jeg har hørt annet enn sett på serier og filmer, men dette her med kleptomane, de som får en kick av å stjele. Ja. Det er veldig sprøtt. Har du tatt mange av de, eller? Nei. Aldri? Nei, det er en myte. Er det en myte? Det er en myte. Jaså. Så hvor kommer kleptomani fra? Jo, da? Fordi at det å snakke om, altså selvfølgelig der er folk som får kick med å gå inn og stjele, så er kleptomane per definisjon. Spørsmålet, er det mange, eller er det ikke mange? Jeg vil påstå at det ikke er mange. De finnes, men de er ikke et stort problem. For når man snakker butikktyveri og svinn og sånne ting, da har du enten et problem, et stort problem, eller så har du et lite problem. Og en kleptoman er gjerne en av hvor mange tusen mennesker som har den diagnosen. Jeg kan vel telle på en hånd de som vi har tatt. Men det er syke mennesker som stjeler noe sånn, går inn og tar en sånn liten ting. Ja. Altså en liten ting. Ja, ja. Overhovedet ikke biff til 1000 kroner. Nei. Så det er ikke et problem. Okay. Og nummer to, du har sett også på kanskje filmer, men også sånn type høstler, serier og skoler og sånt, sånn profesjonelle høstler som prater eller er veldig elegante, den type som George Clooney-figuren, altså som bare går inn i butikken og bare rundlurer betjeningen på med... De finnes. Okay. Og de går unna det vi kaller for vinningskriminelle. Og jo frekkere du er, jo enklere er det. Og der er det jo da klokker og gullsmed. Ja. De som da har innelåste varer. Fordi at da har du et talent. Altså, da er du en luring, altså en bedrager. Ja. Igjen, streit i tøy og sånne ting, opererer gjerne to og to sammen. Ja, ikke sant? Så det er sånn at kan du bruke alt fra sånn type illusionistmetoder og hele pakka. Ja. Og i gullsmedverden så er jo det å bytte den ringen, ekte ringen, med den der uekte ringen. Ah. Så den ligger jo inne der, det er rene tullekunstner. Yes. Så da ender du opp med altså, feiken der, og så har du da gullet her. Hvor lang tid tar det for sånne ting vi oppdager? Dette har vært et stort problem. Jeg er jo også rådgiver, så jeg hjelper jo blant annet gullsmedbransjen med å lage nye rutiner og oppgradere de og sånne ting. Og, så dette her ble bare et større og større problem, fordi at det i Norge så igjen, så alt ligger jo fremme før de måtte begynne å låse inn. Så da kom folk igjen særlig, de tar fly, for de tjener så mye penger på dette her. Så nå er det ikke så, jeg håper å si, så lett lenger.
Så nå er det bare en liten gruppe igjen som har spesialisert seg på den der. Ja. Så reiser rundt og gjør dette her. Ja. Så omfanget er blitt mindre fordi at de har blitt klog av skade. Så egentlig så skal de finne dette her ut minimum hver kveld. Og de beste, håper jeg, i denne kategorien, de sjekker jo bretter sine, håper jeg, flere ganger om dagen da. Men så, hvor utbredt er det at egne ansatte stjeler og sånt da? Jo, det er jo et enda større problem. Okay. Du kan si at vi deler en svinn i tre. Det ene er butikktyveri og svindel, altså folk utenfra. Så har du en tredjedel, så da er egne ansatte. Så da spiser lasset, og det er et underslag. Og den siste tredjedelen, eller kagestykket, om du vil, det er da mangelfulle rutiner og instrukser. Det er slørv. Det er rett og slett at du ikke tar imot varmottaget korrekt. Du knuser denne Costa Boda-vasen tre ganger om dagen. Ja. Det å bli svinn ut av. Mm. Det er ikke for så vidt ulovlig, men du er jo for så vidt på feil sted hvis du gjør det. Yes. Så det er de tre kagestykkene. Og når jeg blir utfordret på, så sier jeg sånn cirka at ja, 30-40% av svinnene er egne ansatte. Hvor mye sa du? 30-40%? 30-40% av den potten da. Wow. Og det er ganske mye. Og det har sin opphav i med tillitsbasert. Du har jo fått jobb. Du er jo heldig som har fått jobb. Mm-hmm. Du stjeler jo ikke av egen arbeidsplass. Du blir ikke kontrollert. Butikken har ikke gode kontrollrutiner, har veldig dårlige instruksverk. Noe er ukultur, noe er vennerabatter. Ja. På et kjøpesenter for eksempel så er det veldig utbredt at vi bytter varer. I min butikk så har jeg et TV, og så trenger jeg, nye bukser. Mm-hmm. Vi har også eksempler på at frisører klipper mot oss å få klær. Altså, de bytter varer, rett og slett. Ja, de gjør det. Ja, ja. Ukultur, kalles det. Det er jo underslag for all del. Ja, ja. Og det er jo kriminellt sånn sett. Men altså, det er en ukultur. Ja. Så på alle de stedene jeg har jobbet i alle disse årene herene, så er det noe av det første vi bare går ut, og så bare sier vi på disse kursene med en gang. Hvis det er noen, så får noe gratis, eller bytte varer, dere vet hva vi snakker om, fra og med nå blir det anmeldt. Det er strengt forbudt. Og da stopper jo den svinnkilden i veldig stor grad. Fordi at dette er jo folk som egentlig ikke er kriminelle, de vil ikke bli tatt og anmeldt med de konsekvensene det. Jeg har jo flere hundre underslagssaker på meg gjennom min karriere, og der er det, håper jeg, alltid fra unge mennesker, senest nå i rett før påsken. Mm-hmm. Da var det en unge jente på 21 år, hun hadde klart å stjele for 250 000 kroner. Og man blir sikkert sånn, man gjør det et par ganger, og så funker det, og så tar man utvidet risikoen, og tar man mer og mer sjanser. Også. Helt riktig. Ja. Dette er hovedregelen. Før jul var det to gutter, 19-23 år, hadde stjelt for nærmere 500. Oi. Og sånt kan jeg nå holde på. I høst, en dame, 1,1 million kroner. Oi, oi, oi. Hva utløser at de til slutt blir tatt? Er det slurv eller at de blir for grådige? Eller? Det er jo en kombinasjon her, Anne. I fjor høst, her smaker saken, jeg må tenke om jeg skal ikke lyge på meg noe her. I fjor høst, det var vel i september, da var det en mann som hadde stjelt mye gjennom mange år. Mm. Han fikk, han ble syk. Altså, han havnet på sykehuset. Mm. Han ble sykemeldt. Butikkskjeden måtte sette inn en ny person, og det var i det momentet. De telte da butikken to ganger i året, januar og august. Så telte jo da den nye personen og det nye regimet da i butikken, og fant store avvik.
Når de finner store avvik, da, så ringer de til meg. Du, Risa, du må komme, her er det noe galt. Du må komme og fikse opp. Ja, ja, jeg kommer, jeg vet du. Ja. Så leiner de opp, og så sier jeg sånn, svar på spørsmål, finner ut, så nøster vi dette, så finner vi mønster. Ja. Det viste seg da, det var at vedkommende jobbet i butikken, var aldri syk. Han kunne jo ikke bli syk, for han hadde jo da spist av lasset. Og så hadde han hele veien, på grunn av en betrodd medarbeider, gjennom mange år. Mm. Så når han sendte inn varelister til butikken, så stemte den alltid. Og så var det ikke han som telte butikken, og så mistet han kontrollen. Og da kom jo avvikene fram. Ja. Så han juksa jo på det da. Så han ble tatt etter mange år, og det var millionbeløp. Ja. De ungdommene, som jeg kaller fortsatt ungdommer, eller unge da, hun ene, hun begynte å legge det ut på Thais og Finn. Det de to største helerne i... Yes. Det så mye tyvegods på Finn og på Thais at folk visste det. Det er jo katastrofe. Er det da? Ja. Og så betyr det er sånn, når ting er så billige at man ikke kan tro det, så er det sannsynlig tyvegods da. Eller? Ja, ikke nødvendigvis? Nei, helt riktig. Ikke nødvendigvis. For det du gjør, du legger ut en merkevare da. Ja, til markedspris, og så er det ja, forsvinner noen, de. Ja, så er det plutselig ikke gjerne halvpris. Halvpris er spiselikt. Mm. Det er jo bare de som utnytter andre mennesker som skal håpe seg betale en slik og ingenting. Ja. Det betyr bare at hvis du er i den kategorien, så må du stjele enda mer. Altså ref ost. Du må stjele ost to ganger om dagen i stedet for annen hver dag. Ja. Og da er vi tilbake til forbruk. Mm. Fasadejag. For du kan ikke stjele en reise til Barcelona. Du kan ikke stjele en restaurant, kino, whatever. Mm. Det er noe må du betale for. Men hvis du vil det da, så må du håpe seg skaffe deg cash. Yes. For det var vel sånn på en veldig større kilde til stjeling og tyveri før. Så bare tenk på at alle disse automatene, tenker jeg var sikkert masse sånn brudd inn i de. Jeg husker jeg jobbet på stasjonen, det var jo brudd i automaten hele tiden, og da var det egne ansatte som gjorde det faktisk. Ja. Så der var det jo en lett tilgang til cash, så kunne man også gå i naske i kassa og den type ting. Og jeg har tatt mange, så det tar, vi kaller det for lunsjpenger med. Ja, vel? Ja, de starter med lunsjpenger. Alt starter i det små, og så utvikler det seg. Ja. Som alt her i livet. Ja. Lunsjpenger er 100 kroner det. Så tar du 100 kroner, fordi at du vet at sjefen din aksepterer at det der er kassadifferanse på 100 kroner. Ja. Mm. Og når du vet det, og du har kontroll på kassen og gjør sjelden feil, så tar du 100 kroner. Ja. Ingen reagerer på det. Den lunsjpengen blir bare mer og mer og mer og mer, og så går du tom for penger, og så blir du invitert, eller så skal alle ut på byen. Mm. Og så trenger du 500 kroner. Ja. Og da tar du det. Og så finner du ut at sjefen din reagerer ikke på det heller. Mm. Fordi at du sier, eller det er flere på jobb, du har ikke kontroll på hvem som er på jobb, altså en kasse med fem ansatte, vet du, ja. Så velger altså butikkledelsen å se gjennom fingrene på det. Mm. Og da utvikler dette seg. Og da blir mange penger. Og så har du den andre varianten, det er jo da reklamasjon. Kvittering er et verdidokument. Mm. Det er en stor svinnkilde, det er at du selger en vare. Noen legger det rett oppi, som at du skal bytte varen, og så er det noen som legger den rett på siden. Så går du med varen og er kjempehappy. Kommer ikke til å bytte den, for du har jo prøvd den. Jeg er nok så sikker på at du kommer ikke til å bytte den, mm. så den kvitteringen ligger der. Tar jeg den kvitteringen, mm. så venter jeg i 2 dager, og så står det i rutinen at det navn og nummer, type Donald Duck, 1, 2, 3, 4, bare som et eksempel. Ja. Så legger du den ned, så tar du de pengene. Ja. Og da ligger det et dokument, kassen stemmer, mm. og du har levert varen. Skal du finne ut om den jakken mangler, så må du ut fysisk, og de fleste, veldig mange butikker telles ikke ofte nok. Mm. Har ikke kontroll på varelager. Nå har vi snakket mye butikker. Er det altså andre typer sånn, bransjer, hva skal vi si, for eksempel hoteller og sånt, sliter de med samme type svinn på, i forhold til omsetning der også? Ja. Der kan vi ikke ta den der omsetningsgreiene. Nei, det blir litt annerledes. Men du spør, er det mye tyveri på et hotell? Svaret er ja.
Ja. Og mye mer enn du aner. Men faen har de stjålet på hotellet? En ting er det vi leser om denne minibaren, sant vel, at mange bekker små blir i store. Men det er jo ikke det som er problemet, sant vel. For der har du flere muligheter, du vet hvem som bytter på rommet, du må bare ha en rutine på at de får, håper jeg, en mail, eller du trekker visakortet, for yes. det har du. Yes. Du drakk den bilen, og det er ingen så... Ja. Så det er mer en rutinegreie. Okay. Men igjen, mange bekker små, som alt annet her i livet, blir mye. Det er så problemet med hotellene, for eksempel Oslo sentrum akkurat i dag, og i morgen, og i overgård og så videre, det er lobbytyverier. Ja. Det er egne bander som reiser rundt og stjeler når du står i lobbyen, derav lobbytyveri, og det vi kaller for frokosttyveri. Hmm. Hvor kan du bare stime rett inn? Jo, på en frokost. Hva skal du stjele her da? Jakken henger jo på stolen. Og så går du bort og henter deg i kjeve eller to. Ja. Og så kommer du tilbake igjen. Unnskyld. Så er mobilen vekk og lommaboken vekk, for den ligger i jakken. Yes. Den andre metoden er jo da, de sitter ute, det er veldig fine tøy de også, sitter de ute i lobbyen. Spesielt hvis du blinker ut en asiatisk reisleder, så er det jackpot. En asiatisk reisleder har alle pass og mye penger liggende i da bagen, for de er reisleder. Ja. Så de går bort. Forretningsfolk for eksempel, de setter PC-en rett på siden, for de skal jo da betale og sånne ting. Og da kommer de bare bort på siden, og så tar de baggen sin, og så går de. Og så når du da, de sekundene etterpå, faen, hva som skjedde nå? Borte vekk. Der er da egne bander som reiser rundt. Så jeg vil tro, hvis jeg ikke er helt uinformert, så i disse dager så er det vel en 5-10 lobbytyveri per dag. Per dag. Per dag, ja. Per dag. Men dette går jo ikke direkte ut over hotellene, annet enn at de får litt misfornøyde gjester og sånt. Så dette går vel ikke på hotellets regnskap? Nei, hotellet der og da har ikke et tab. Men de får et tab allikevel, for de får et omdømmetab. Mm. Omdømmetab er ekstremt, håper jeg, vanskelig å rette opp i. Da. Det er akkurat som et kjøpesenter. Det. Er det knivstikking på kjøpesenter, så tar du jo et annet kjøpesenter. Mm. Altså, du mister omdømmet. Hvis nå for eksempel denne forretningspersonen da, tilhører et stort selskap, skal vi da si Statoil, da, for så vidt ikke eksisterer lenger, men Equinor og den gjengen der, de har gjerne en PC hvor de har notater etter å ha diskutert seismisk et eller annet. Det er da konsulenten har det i hovedet, og så har han det da i notatblokket sin, før han går og kommer hjem og skal prosessere. Hvis da den forsvinner, så kan det godt være at denne bedriften sier, vet du hva, du kan ikke, vi lager ingen avtale med dette hotellselskapet, for nå er det det femte tyveriet vi opplever i den kjeden. Den kjeden, den tar ikke sikkerhet og trygghet på alvor. Og da blir det jo en greie selvfølgelig på hva for en kjede er det som tar posisjon som det sikreste hotellet eller det sikreste kjøpesenter og sånne ting. Og det har noe med tiltak å gjøre. Har de kameraovervåking, har de vektere, har de ekstra dørvakter, altså alt er jo en konsekvens av. Men dette her er sånne ting som Stordalen og Thon er noe særlig opptatt av, eller? Jeg tror jo ikke det, for jeg tror jo at hvis Petter Stordalen hadde vært klar over hvor mange lobbytyverier som finnes på hans hoteller, så tror jeg han hadde begynt å grine. Ja. Ja, det tror jeg. Dette er et ganske omfattende problem. Tyverier er jo en ting, og et annet på hoteller er jo at det er veldig mange svindlere som bor. Det er mye ruset mennesker, og det er ikke rusmisbrukere i tradisjonell forstand, det er ruset mennesker som er på en fest. Det er mye trusler, så det er mye hot mot hotellbransjen, og det er ikke et stort tema, for å si det sånt. Nei. Men hva tenker du at det er sånn at de
tenker jeg såpass liten skala at det gir lite utslag på at folk har det ikke bevissthet når de bestiller hotellrommene sine, eller er det bare sånn at det når ikke opp i styrerommene det her, eller sånn som du sa? Nei, la meg si sånn, det er ikke et tema. Fordi at dette blir, for det første er det ikke et rent tap. Du kan ikke si at nå tapte vi 2 millioner kroner fordi at vi ble frastilt. Ja. Men det er klart at når disse reisebyråene, eller disse her disse meglerne, for å si det sånt, eller disse her store kjederne, sier sånn at nei, jeg vil ikke bo på det hotellet der, for der har vi dårlig erfaring. Og hvis de går ut med et navn da, så får du det omdømmetabet, og da begynner det å bli et tema. I stedet for å ta angrep som det beste forsvaret, så ta tyren med hånda, og så sier sånn at, vet du hva, hotellbransjen i Oslo, hvor da forsvinner 5-10 produkter, altså lommabøger eller lobbytyverier hver dag, vi må jo gå sammen og gjøre noe. Altså, du må løfte det opp. For at dette kommer jo snart i media, sant? Vel, det er jo sånn typisk agurk-historie det. Ja, ja. Når det at politiet kan bekrefte at jo, da der er en bande som herjer nå i Oslo, så nå må dere, håper jeg, fylle godt med. Og i det øyeblikket politiet går ut og sier det, så har denne banden flyttet til Stavanger, og så reiser han videre til Bergen. Yes, yes, yes. Så vel, du ligger alltid et hestehove bag da. I stedet for å gå ut og si at, vet du hva, i år igjen så vil det komme omreisende bander, for dette er jo ikke nytt av 2023. Dette har vært i alle tider. Og da må du i utgangspunkt ha tiltakene. Du må ha kameravåking. For i det øyeblikket du kan gi politiet at det er et bilde av her er tyven, her er modus deres, det er de tre, så da jobber sånt. Når politiet blir servert tyven på et sølvfad, så reagerer de. Der er norsk politi fantastisk bra. Okay. Fordi da er det jo sånn at da gir du de svar, så da, det du kan gjøre, det er jo at du kan jo bare springe til neste hotell i neste by, og så tar de. Ja. Vi tok nettopp en stor bande oppe på Strømme Storsenter. Det er en bande som har som jeg håper jeg er for så vidt godt kjent med, men de har vært fraværende i mange år. Så kom de igjen, så viste det seg at de hadde vært der, og de ble ikke tatt. Men vi fikk bilder for butikken ringte. Vi så med en gang at dette var den banden, og vi så med en gang at dette var omreisende kriminelle. Hvor var de fra? Hvor de kom ifra? Ja. Dette var folk fra Romania. Og så tok vi, og så sendte inn de bildene inn til politiet. 2 dager etterpå så ringer en polititjenestemann fra Haugesund. Ja. Hei, er det du som er Risa? Ja, det er meg. Ja, du, tusen takk for de bildene som ble lagt inn i Oslo, for det at de sitter nå på politihuset i Haugesund. Ja. Så de hadde altså vært på Strømme Storsenter, og så hadde de da reist et annet sted, stjelt, og så hadde de da reist til Haugesund og stjelt, men der ble de tatt. Ja. Hva er konsekvenser for de som blir tatt? Altså, de blir bare sendt ut av landet. Ja, det er jo det som er så tragisk. Ja. Altså, når du er en gjest i Norge, altså, du bor ikke i Norge, da mener jeg du skal bare pelmes ut av landet med en gang. Ja. Og de her stjeler jo ikke bare for små penger. Det her er jo, når de ble tatt nå, så hadde de vel bare for 20-30 tusen kroner. Og så hadde de 20-30 tusen på et hotellrom, eller i sånn hytta de hadde lekt. Vi vet i alle fall at de er omreisende. Sannsynligvis så hadde de en annen gruppe som fikk dette her, for de er så profesjonelle nå, vet du, at de stjeler. Ja. Og så leverer de det da til den andre gruppen, så da kjører langt vekk. Kiber det som regel tilbake igjen til landet sitt. Så blir du tatt for store tyverier, så mener du skal bare sende det rett ut. For eksempel var det et stort oppslag i VG i siste uke. Det var da en fra Tromsø, eller det var en butikk i Tromsø, hvor det var to som var inne og så stjal. Og så står det da i VG at butikkeren ble frustrert og sint og sprang etter disse her. Ja. Kjempebra. Så bekrefter politiet at jo, de var godt kjent, og de hadde et utvisningsvedtak på seg. Hvorfor var de fortsatt i Tromsø da? Nei, det er jo fordi at får du et utvisningsvedtak, så får du beskjed av politiet. Nå må du dra rett ut til flyplassen, og så må du sette deg på fly, og så må du fly hjem. Ja, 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 det skal jeg gjøre. Ja, husk også å gjøre det da. Ja. Så kommer de ut, og så ler de seg i hel, vet du. Ja. For de gir seg ikke før de fysisk blir satt på et fly. Ikke sant? Det skaper en konsekvens. Det er sånn læring.
akkurat som med barn og det. Mm. Får det ingen konsekvens, skjer det ingenting. Så kommer de inn, inn i en land også på en eller annen, på en eller annen måte? Ja, det er ikke noe hinder for liksom, altså, det er ikke noe vanskelig hvis du kommer inn via båt eller via bil over grensene. Så. Det som stort sett skjer med disse vinningskriminelle, det er jo at de reiser til Sverige, så herjer de i Sverige, og så kommer de over til Norge. Og så har du en annen gruppe, så da kommer direkte til Norge, stort sett i fly. Okay. Fordi at de blir plukket opp av vennene sine, så da håper jeg bor i Norge. Mm, privatfly bare et år? Nei, med vanlig fly. Oh, ja, vanlig rutefly. Det vanlig rutefly. Ja, og så ble de plukket opp av vennene sine, da, som bor i Norge. Ja. Så har biler og hus og hjem. Og så leier de en bil, eller kjøper en bil, og så er det den utlandske gruppen da, som kjører rundt, og så er det de andre som er bak menn, da, så dette. Mm. Og passer på litt og sånne ting. Men det her er en type hverdagskriminalitet som heller ikke er prioritert hos politiet. Nei. Du kan jo bare se på alt med GPS. Vi leser jo i media over en lav sko. Det er GPS'er på traktorer og på gravmaskiner og Apple-PC'er og og så videre. Mobiler, ja. Ja. Så sier jo politiet, ja, nå er det en bande i Norge. Ja vel, det er ikke bare en, det er fem bander i Norge. Ja. Hva gjør? Nei, vi kan ikke gjøre noe, det er så vanskelig å ta det og sånn. Igjen er vi tilbake til lommetyverigrupper. Ja. Altså, omreisende vinningskriminelle, da må du ha en egen stønt gruppe. Ja. Og hvis du går i dialog med næringslivet, i dette tilfellet handelsnæringen, så sitter vi som jobber for næringslivet, vi sitter med så mye informasjon, vi sitter med så mye bilder, og det å kartlegge og sånne ting, det er ikke vanskelig. Du må bare sette det inn på Excel-arket og finne ut hvor de er. Og så kan du da høre på seg i et beskjed til politiet at når vi ringer nå, så må dere rykke ut. For det er jo det som kan være et problem. Vi tar en stortyv, og hvis ikke politiet rykker ut, hva må vi gjøre da? Jo, bare slippe de. Ja. Og da glipper de mellom fingrene. Yes. Det har jo Strømmen Storsenter over lang tid fått da denne gode kontakten med politiet på Romerike, for vi ringer jo ikke med mindre, vi har en god sak da. Mm. Så det skal mye til for at politiet ikke kommer til Strømmen Storsenter, som et godt eksempel på når det fungerer i praksis. Ja. Mens andre kjøpesenter som ikke har en egen politikontakt, eller så har et eget opplegg, ja, da blir de bare frastilt mer og mer, og så kan godt, da, spesielt elektronikkbransjen er veldig flinke til å dokumentere at det her var det en tyv. Og dokumentere at det her er det tyver som reiser rundt. Mm. Men hvis du ikke kan levere den informasjonen til politiet sånn at de blir tatt fort, så blir det bare 10.000, nei, unnskyld, millioner der, millioner der, millioner der, og så blir de kanskje tatt etter og stjelt for 30 millioner kroner for å ta et tall. Mm. Så næringslivet må legge forholdene bedre til rette for at politiet kan gjøre en god jobb. Når man da vet at politiet ikke finner opp kruttet selv. Ja. Det er et stort problem. Ja, nei, det høres ut som at det er mye spennende å hente der, men så det er jo, altså, vi går tilbake til de her litt yngre, som er litt tragiske og vanskelige, så når du snakker helt ned sånn 10-14-15 års alder. Jeg kan så huske først, altså jeg gikk i andre klasse, så var jeg i, jeg tror først eller andre klasse gikk jeg, og da husker jeg var sammen en litt eldre guttegjeng, som var ett eller to år eldre enn oss, og vi skulle bare bort på bokhandelen, og første gangen jeg var hjemmefra, uten foreldre, skulle egentlig bare være hjemme hos en annen og gjøre lekser, og så jeg hadde ikke penger på hva vi skulle. Så sånn, da skulle vi inn der og raide den bokhandelen for kulepenner og trykkblyanter og alt mulig sånt. Et voldsomt rush og kick, og det var sånn, de naska med seg, sånn, fy faen, det er sånn her, det er for liksom, for det var jo veldig valuta når vi gikk på barneskolen og hadde de her trykkblyantene og sånt. Husker jeg første gang, og det var sånn, som den kraften av å være noen guttegjeng på raid, liksom, og det der, hvor intenst spennende og gøy det var, og liksom sånn ordentlig action, og det var sånn, jeg husker det der veldig, veldig godt, og det er jo sånn, sånn verdimessig, kanskje akkurat mye, eller opp til de store summer det også, men det er jo den her problematiske med alderen, og at det kanskje også gir en tilbøyelighet for å gjøre ting senere, vet ikke? Jo, altså, det er jo to ting i det. I den historien den der, som er veldig gjenkjennbart, det er jo det vi kaller for gruppepress. De andre stjeler, du stjeler, du er en del av gjengen, rush.
Yes. Du viser deg frem til gjengen, du like flink som de. Det så skjer, altså, og igjen tilbake til når jeg kom til Oslo på 1919-tallet og tog tyvene, da var en ung tyv 17-18-19. Yes. Det var en ung tyv. Mm. Hva tror du en ung tyv i dag er? 12. Ja, 13, 14, 15. Ja. Og så har du alltid en nede i 10-11-12 års alderen. Ja. Men det altså 13, 14, 15, da du barn. Så det da 15 så opp, da du, håper jeg, fortsatt barn, men du er litt mer voksen. Da, 13, 14, 15, og tipper jeg deg, du begynner med jakker og bukser og liksom sånn type... Så i din historie, hvor det var småting ja. Som en del av en rush, i dag er ikke det tema engang. Når vi tar en ung jente, eller to unge jenter, mm. eller gutter for den saks skyld, men det er veldig mye, det vi snakker om 60-70% i denne her, kategorien her, nærmere 70 faktisk, jenter stiller mer enn gutter. Det er rett og slett at de har, igjen dette her, det er flere kosmetikkprodukter, det er flere klesplagg, altså alt står i stil. Det er ikke noe du går inn og stjeler for at du, jeg tør det. Mm. Du går inn og så stjeler du det du skal på deg. Mm. Altså det er gjennomtenkt, ja. Det er planlagt, det er ikke tilfeldigt overhovedet. Det er et stort problem. Oppe på Strømmen Storsenter, de er veldig åpne på dette her, så de har jo vært ute i Romerikets Blad flere ganger når det er at vi gjør disse statistikkene. Og det er en kraftig økning på ungdommen. Fordi at når du har vært så lenge på et kjøpesenter som har vært på Strømmen, så er det sånn at det er visse vinningskriminelle, de gitt ikke komme der oppe, for de ble jo tatt. Mm. Og de er like profesjonelle som alle andre. Du går jo ikke opp der sjansen for å bli tatt. Men det er alltid påfyll av unge mennesker. Derfor har det de siste årene vært veldig mange unge mennesker vi tar, fordi at når vi står og ser i et område eller passer på, mm. så er det da ingen vinningskriminelle av betydning som kommer inn, og da er det plukket med på disse her tenåringene. Mm. Og det er supertrist. For det, ja. Altså, de stjeler så ofte, altså så mye. Men hva tenker du? Altså, det er en ting å få den erfaring, og den, at det, liksom, du blir tatt og alt mulig sånt, men så tenker du at liksom, vi blir bakt inn i skolesystemet på et eller annet vis, for å få bukt med det, eller? Strømmen er jo foran i skoleherrene, og Strømmen fikk besøk av en rektor på siden av, altså Strømmen videregående. Og da var senterlederen veldig på ball, så han sa, vet du hva, vi kom over, og det var jo da meg og en til, så da gikk bare rett over gader sammen med senterledelsen, mm. og så fortalte vi om, altså da satt vi tyveri på timeplanen. Ja. Og da spurte jeg blant annet et for så vidt ledende spørsmål og sa sånn, er det noen i dette rom som må ha politiattest? Alle rekte jo opp hånda, for det var jo da helse og sosial. Mm. Alle må ha det. Enten du skal jobbe som sykepleier etter hvert, vernepleier, eller i barnehage. Ja. Eller være idrettsleder eller sånt. Ja, ok. Kort historien er jo da at blir du tatt for butikktyveri? Og da gjør man det veldig enkelt. Du blir tatt for butikktyveri for tredje gang. Første gang kan være, håper jeg, uflaks. Mm. Andre gang, ja, da begynner du, men tredje gang, da vet du hva du holder på med. Ja. Da var det reise rekt opp hånden, og så sa hun sånn, er det ikke lov til å stjele før med 18 år? Det er jo etter vi blir 18 år at du er lovlig til å stjele, eller få plett på rulleblad. Ja. Jeg kunne jo selvfølgelig begynt å lette, jeg gjorde jo ikke det da, for jeg har jo hørt tilsvarende selv, så jeg sier sånn at nei, det er ikke lov til å stjele. Jeg ser du har en veldig fin jakke liggende der, er den din? Ja. Hvis jeg tar den jakken, og så tar han ifra deg, og så håper jeg reiser jeg inn til Oslo, hva synes du da? Nei, det kunne jeg ikke gjøre, for det var å stjele. Mm. Ja, men hva er forskjellen på å gå bort på Storsenter, og så stjele og bli tatt? Ja, altså, unge mennesker, de tenker ikke. Butikken er jo ikke en person, så nei, sant, de ser på butikken som på en måte... Helt riktig. Ja. Og det så vi fant ut da, det var at her tar Strømmen Storsenter et samfunnsansvar. Mm. Neste uke så kommer det en ungdomsskole på besøk, hvor vi blant annet også skal snakke om flere ting, men også jeg har min tid med da, håper jeg, tyveri på timeplanen. Mm. Så for å svare på spørsmålet ditt, det viser seg etter hvert nå at dette er blitt et så stort problem at jeg mener dette her må faktisk inn i skolen. Mm. Fordi
På skolen lærer du å sykle i trafikken. Du lærer jo det meste på skolen, for du lærer ikke så mye hjemme. Så jeg pleier å si sånn så, at før du smaker alkohol, før du tar deg en røyk, før du debuterer seksuelt, så stjeler du. Mm. Enten så stjeler du penger fra foreldrene sin pengebok eller noe sånt, eller så går du i en butikk og så stjeler. Og det har jeg belegg for å si, da, for jeg har jo da tatt så mange hundre unge mennesker, og de svarer at ja, ikke røyker, eller ja, ikke gjør sånne ting og sånne ting, men det å stjele, det er noe av det første du gjør. Ja. Jeg pleier alltid stille det og spørsmålet, er det å stjele lov du gjør? Nei, det er jo ikke det. Så egentlig så har alle et moralsk kompass inni seg, de vet de gjør noe galt. Og så er vi da tilbake igjen til egentlig unge mennesker, ung og dum, er det nok sett det. Du skjønner ikke konsekvensen av det du gjør. Og når du ikke får en konsekvens, yes, ja, da går du åt skogen med holdningene dine. Mm. Den konsekvensbiten er viktig. I skolen da, så er det noe som heter livsmestring. Det er et eget fag, og det er eget fokusområde og sånne ting. Mm-hmm. Du kan snakke om så mye du vil, om ganske mye veldig viktige ting. Men jeg sier som så at du må få butikktyveri inn på timeplan. Mm. Jeg synes nesten sånn at om ikke det er et moralfag, så i hvert fall et segment med denne type også, samfunnsmoral, da. Også den type og konsekvenser av at man faktisk gjør det. For det er jo litt opp det der ideen av å ta fra en butikk hvor det er så mye overflod og varer, altså, hva kan han ha det å si? Men altså, det store det hele, at man tar litt makro, at det var problematisk der, da, både for din egen utvikling og synet på samfunnet, at hvorfor sitter det ikke mer intuitivt, så kan du tenke at ja, en blanding av kanskje foreldre og skoleansvar. Da. Ja, i og med at du sa ordet foreldreansvar, det er et ord jeg liker veldig godt. Alt vi snakker om det er vold, om det er slåsskamper, rus, butikktyveri, foreldreansvaret er nummer en. Mm. Foreldreansvaret, har vi født unger, så er det vår fordømte plikt å yes, sørge for at de blir 20 år med gode holdninger. Ja. Så er det jo det som går feil da. Ja. men bare så det er sagt, så må vi begynne å snakke om det, og så må vi, alt skal inn i, jeg er da gift med en lærer. Alt som skal fikses i samfunnet, det skal inn i skolen. Mm-hmm. Alt skal skolen gjøre. Yes. Mye skal inn i skolen. Mm. Men når skolen ikke får... når en skoleklasse har over 20 elever, altså 3-4 elever, du klarer ikke å få en god skolekultur da. Mm. Du kan godt få en ekstra lærer sånn i ny og ned, men vi må erkjenne at mye formes på skolen. Så spør du meg, så er det liksom maks 15 elever. Mm. Koster det penger? Ja, det gjør det. Men det koster enda mer når det går galt. Mm. Foreldre, de fleste foreldre klarer seg veldig bra. Og så er det da de som ikke klarer seg bra, de må da få hjelp. Igjen, skolen fanger det opp ganske kjapt. PPT har du har dyktige lærere som kan sitt fag, der er hjelpelærere, det er et stort apparat da, hvis de bare får roen til å hoppe seg, styre litt rundt da. Der må vi sette inn all satsing. Mm. For det vi ser nå, det er at det der er en skolekultur som har sklidt helt ut. Mm. For 10 år siden så var det sjeldent at noen ble slått ned eller noe sånt. I dag så er jo lærerne redde. Ja. Igjen er vi tilbake til det politiet definerer som utsatte områder. Det er ikke bare et område, men det er et område rundt et kjøpesenter, rundt skolen. Skolen har et kjempeproblem. Et mye større problem enn det vi tør å tenke på. Vi leser bruddstykker om det. Mm. Og da kommer stygge historier. Så hvis vi ikke gjør noe nå, så øker rekrutteringen. Mm. Og det er den rekrutteringen jeg er så opptatt av, at den må vi forebygge. Og du kan ikke forebygge med å rasjonalisere, du kan ikke forebygge med å prioritere ned ting. Du må jobbe utifra, jeg kaller det spiralmetoden. Mm-hmm. Har du et problem på skolen? Ok, start med problemet, og så jobber du Gud.
gjerne kaller det utfordring, men det er alt for fint ord. Ja, ja, ja. Problemet er butikktyveri. Vi går inn i en butikk eller et kjøpesenter, stapper fingeren der, og så jobber vi oss utover. Tar de tyverne på vår vei, så går vi ut, og så har du plutselig fått de ut av kjøpesenteret. Da er den jobben som blant annet jeg gjør, i sammen med mange andre, da har vi gjort vårt. Da må politi, kommunale etater stå klare til å jobbe videre, sånn at det blir et samspill. Det samme må foreldrene gjøre. Det er alltid en urolig person i nabolaget. Ja vel, da må foreldrene gå inn og så si at det, her må vi gjøre et eller annet. Vi må snakke med foreldrene. Ja. Men det som skjer, dessverre, det er sånn strutsepolitikk. Det er hovedet rett nede, og så er det under feier under teppet. Det er hovedregelen. Så er det noen unntak som er fantastisk flotte. De har litt lett for å komme i media da. Men i det store hele, når vi leser, altså bare mens vi sitter her, så er det en lærer som har fått seg en rett på tygge, altså, i Oslo. Tenkte jeg. Altså, jeg hadde sagt opp jobben tvert. Altså, nesten, altså jeg er så imponert. Ja. Beundrer lærere som står i det. Jeg tør ikke tenke på liksom bare presset fra liksom, store gutter på 15, 16, 17 år, som kommer opp i trynet ditt og tror deg. Altså, bare, altså man blir jo sint av tanken, men fy faen, altså, det sier så mye om hvordan ting har sklidt ut, og hvordan elever har fått sinnssykt med rettigheter, og lærere har fått mindre og mindre, og at det er elevene som opplever veldig få. Nå er jeg usikker på liksom praksisen i det, men jeg husker fra min egen tid også, i Bærum med problemelever som da egentlig bare ble dyttet rundt på de forskjellige skolene, at det ble aldri en konsekvens at du ble kastet ut av skolen, eller at du ble satt inn på en egen sånn streng spesialskole, eller hva skal du kalle det da. Så det, jeg vet ikke hvordan det er nå, men jeg mistenker at det ikke er blitt så mye bedre. Det er helt riktig. Det er faktisk blitt mye verre enn noen gang. Altså, vi kunne lese i aviser i går. 97% av anmeldte mobbesager ble henlagt av politiet. Og nå er vi spesifikt på mobbing. Ikke vold. Mobbing. Hvor en elev mobber en annen elev. Det går så langt at du blir anmeldt. Og da er det krise altså. Når du blir anmeldt. Ja. 97% blir henlagt. Det vil si at politiet sier rett ut, dette prioriterer vi ikke. Ja. Hvordan kan du, og vi snakker om barn altså. Ja. Men for faen, du må jo prioritere barn. Du kan heller nedprioritere noe annet. Men igjen er vi tilbake til den store debatten, da, hvordan er det du prioriterer? Men du bortprioriterer starten på et liv, fordi at de er ungdom, så starter vi med den, og så må du få skolen satt inn konsekvenser. Da. Men er det som sånn, dytter skolen det litt over på politiet også, at de kunne tatt egne grep og si sånn, nå er det fjerde gangen dette her skjer, den eleven, fuck off. Jo, men da er regelen, nå snakker man om barn, vet du. Det er egne regler der. Så da må det en politiamelse, det står i boka. Okay. Så da må du, når da skolen går til det og blir anmeldt, så er det politiet som må ta det her videre. Dette er alvorlige saker. Dette er ikke liksom sånn fy, nå gjorde du noe galt. Men det forteller noe om at mobberen skjønner jo ikke at han gjør noe galt, for det at selv om han blir anmeldt til politiet, så gjør jo ikke noe galt. Så er vi tilbake til den store debatten om skolen igjen, på grunn av de problemene vi da har skapt. Jeg liker jo veldig godt å lese litt av kronikker og sånne ting, det blir mye av det. Da er det noen som formulerer seg ganske bra. Da. Her var det plutselig til Ørjaseter, så hvor headingen ble, sette en vekta på bagerste benk, liksom. Yes. Og så skrev hun, ja, som hun gjør, gode tanker. Refererte blant annet til, altså, hun skrev jo inn og name-droppet Stavrum i nettaviser på, han hadde vært ute og skrevet en gang at vi må vite hvem er det som gjør dette her. På mitt språk så er det gjerningspersonprofil. Gjerningspersonprofil. For du kan ikke sette inn tiltak mot noen som gjør noe, med mindre du ikke vet hvem det er. Eller, vet hvem det er. For det er det ingen som vil. Det er ingen som vil snakke om elefanten i rommet og alt det der greiene der, vet du. Ja, ja. Og så skriver hun nedover, og så henviser hun til politiet. Jo da, politiet har jo sagt at det er jo et mønster her, enn det gjerne er i litt sånn innvandringstette bydeler og sånne ting. Altså igjen, du skriver deg inn, og så,
så nevner du et par andre steder som også da, håper jeg, går mer på, så sier vi er informert om at dette her er for eksempel innvandrers tette bydel og sånne ting. Mm. Bang, dagen etterpå så kommer jo det svaret fra huset var i rødt, Eivor, så gjør Og går rett på. Ja. Dette barn. Barn som ikke vet bedre. Altså, et fantastisk skriv motsatt av det. Og så liksom, igjen dette med å feie det under dette teppet. Ja, ja. I stedet for å si at, jo vet du hva, du er faktisk inne på en del ting her, som jeg må ta tag i. Mm. Måten hun svarer på er jo bare at det Ørjasæter skriver, det er jo, håper jeg, mer eller mindre spot on, så dette da, på godt norsk. Mm. Fordi at venstre sier da skriver noe annet. Og når man har sånne motpoler da, ja, så kommer ikke vi der, for hvem er det som tør å ta tag i dette her? Ja. Ingen. Og da seiler sin egen sjø. Det er helt grusomt. Og vi vet så mye, for dette politiet har vært... nå hører du at jeg klarer ikke å uttale meg sånn helt 100% og blir gira, for nå må jeg passe på hva jeg sier av ord og uttrykk. Nei, du er så langt ute. Bare kjøre på. Ja, du klipper ikke. Men la meg si det sånn. Der er et mønster her, Anna. Ja. Som man bare må ta tag i. Og du kan si sånn så at hvis du spurte for 6 år siden om man har svenske tilstander, så var du jo ute og kjørte med en gang. Mm. Det var ingen som tørde å si noe. Nei. Justisminister Listhaug den gangen, hun måtte jo gå ifra posten, sånn røffelig sagt, på grunn av at hun sto på Rinkeby. Et kjøpesenter blant annet jeg har vært mye på oppe ved tiden, for jeg jobber mye i Sverige. Måtte ikke hun gå på grunn av en Instagram-post? Jo, da, men, det var en mikstur, en liten smoothie av... Ja, det var alt mulig, og det var ikke måte på, og hun gønna på med ja, svenske teller og sånne ting. Ja. Men akkurat på det momentet, på den hendelsen der, så kan vi jo sitte og si sånt i dag, har vi tilstander så vårt nabolag har da, i stedet for å bruke de navnene da. Mm. Og svaret er faktisk ja. Spør du en politiker, nå går man jo inn i et valg her nå, spør du en politiker, noen kom til å spørre en politiker nå i sommer, og i hvert fall i august, og da er folk som kommer til å si i Oslo at nei, vi har ikke sånne tilstander som nabolaget vårt har. Oslo er fortsatt en veldig trygg by. Ja vel, hvor mange knivstikkinger var der for 6 år siden i Oslo? Det var 1 i måneden. Nå snakker man om flere i uka, bare de siste dagene i går, i forgårs. Altså, det skal lære. Og så er vi da tilbake til, og heldigvis foreløpig, så er det knivstikking vi snakker om i Oslo. Ja. Der er et og annet skyding, men det er bare krydder på denne voldsspiralen. Hvis vi går 10-15 år tilbake i tid, når det gjelder vårt naboland Sverige, så startet det med knivstikking. Mm. De gikk videre til skyding. Nå opererer de altså med bomber og granater. Yes. I fjor så var det 62 som ble skutt og drept i Sverige. Det var 340 knivepisoder. Registrerte. Ja. Så er spørsmålet, når skjer dette i Norge? Jo, hvis vi sitter her om 4 år, så er det å skyde blitt veldig vanligt. For det at hverken i Sverige eller i Norge klarer å stoppe dette her. Og det er jo det som er trist. Mm. Vi sitter med alle muligheter. Sverige holdt kjeft. Ingen media fikk skrive om dette her, frem til 2019. Jeg hadde jo vært i Sverige allerede i 10 år, og sett utviklingen, fått med meg alt dette her, og stilte jo spørsmål, sånn, dere må jo skrive om dette her. Nei, dette er touchy, dette kan vi ikke skrive om, dette snakker vi ikke om. Politikerne, de har holdt helt kjeft. Mm. Og når vi har at folk tier stilt om en situasjon, så bygger det seg opp helt til det smeller. Mm. Og så smalt det, bokstavlig talt, i Sverige. Og fra 2020, på de siste 3 årene,
så kommer media på banen, de skriver, de avslører, de kommer med uttalelser, de media går ut og sier beklager at med tidestilt, vi burde jo ha sagt og reagert i 2015. I hvert fall. Så sitter vi altså i Norge, hvor vi har, ja, jeg kom ifra et møte hvor varaordføreren var, han står og sier, Oslo er fortsatt en trygg by, ikke glem det. Ja, det er deres kommunikasjonsbyråsetning, altså det er helt... Jeg ble helt satt ut, og så sitter vi der og nettopp hørt vitnesbyrder fra senterledere som forteller om en situasjon. Og så starter de med å si det. Ja, men jeg hadde ikke trengt å ha dette møtet da. Mm. For det er ingen som tør å så denne bjellen på katten og sånne ting, det er ingen som tør å gjøre det. Så det anser jeg nå som det den største utfordringen for Norge, og i dette tilfellet Oslo, når man snakker mye om Oslo her nå. Jeg reiser jo rundt og i Norge og holder foredrag, og jeg er mye i Stavanger og følger med i Stavanger Aftenblad og drog frem eksempler da. At det er mye vold på skolen der, det er knivstikking der også, og mye tyverier, og de merker akkurat det samme. Et kjøpesenter er en lokal samlingsplass. Uansett om du er i Stavanger eller i Oslo, eller i Tromsø, eller Levanger. Altså, alle kjøpesenter er et lokalt knutepunkt. Mm. Og på et lokalt knutepunkt, der samles ungdommen, hvis vi snakker nå om ungdom og tenåringer. Fordi at fritidsklubben er sjelden åpen, hvis den er åpen i det hele tatt. Og da spiller det ikke rolle hvor stort dette kjøpesenteret er. Det blir samlingssteder, og det er jo det som sklidder ut da. Fordi at det kommer gjenger, og så tar de kontroll. På kjøpesenterne i Oslo, så er det visse steder, og dette som har stått i Aftenposten, har gravet ganske bra. NRK har gravet ganske bra. Og det som er veldig trist nå, det er at de unge menneskene som vokser opp i utsatte områder av Oslo i dag, de blir jo ødelagt. De endrer jo adferd. Så du kan godt si at det er trygt for meg og deg å gå. Men for de som ungdommer som går rundt i nabolag og så drar ned til lokale kjøpesenteret, de blir, jeg håper å si, frastilt. De må betale bompenger for å få lov til å komme inn. Ja. Dette er dokumentert, og jeg kjenner jo til det. Og det betyr jo bare at det, altså, gutter og jenter endrer atferd. Vi går ikke ned på senteret likevel, for det der er det farligt. Mm. Vi får beskjed av de voksne at det ikke går ned der. Og da begrenser du ungdommen, da blir du sittende hjemme, du blir kjørt til og fra idrettslaget, hvis det er du er så heldig å få gå der. Mm. Så vi snakker egentlig om et samfunnsproblem da. Ja, det høres, altså, alle de tingene vi har snakket om her nå, så er det sånn, det er alt fra liksom vinningskriminalitet, organisert, profesjonelt, til unge mennesker og alt mer, altså det er, vi kunne sikkert snakket en time og to til om det her fort, altså der, men hva er det sånn, hvis vi skal prøve å, har du et ønske, jeg vet ikke om det er politisk karakter, eller kanskje mot foreldre, mot samfunnet, altså noe, en appell, et ønske, vi kunne wrap opp alt det vi har pratet om til nå. Ja, det har jeg. Ja, bra. Få høre. Vi trenger modige politikere. I dag så har vi feige politikere som er mer opptatt av retorikken i å snakke om hva som skjer. Og du hører de sier at det, ja, men i neste, hør på å si, til høsten så skal vi gjøre det. Og i neste budsjett så har vi lagt inn så og så mye penger til barn og ungdom. Altså de snakker hele tiden om det som skal skje og sånne ting. Vi har hatt 8 år. Med et byråd i Oslo, hvor det ikke var så veldig bra det som ble overtatt. Og da sa byrådslederen, jeg har arvet et problem. Mm. For det var jo tendenser til problem, og han sa at jeg har arvet et problem, men dette skal jeg rydde opp i. Ja. Så gikk det et nytt år, og så begynte det med nye knivstikking og sånne ting. Jeg får vondt i magen av dette her. Dette er jo rene Chicago-tilstand når det var snakket om sånne automatrifler. Mm. Og i 2017 så går han ut og så sier, her må det kraftig politiinnsats til. Har du lest eller hørt om den kraftige politiinnsatsen? Nå er vi i 2023. Mm. Nei. Og dette skal ikke skje på min vakt.
det politikere som snakker etter den vinden som blåser, og så flinke retorisk, at de, og det gjelder jo ikke bare byrådslederen i Oslo, det jo politikere generelt da. Man kan jo bare se på de som da vant. Senterpartiet skulle jo ordne opp i blant annet politiet da. For vi ender jo også opp med at det politiet må ta selvkritikk, så det holder ikke. De har ikke vært ærlige, overfor politikerne har sagt, i en prioritering så mener jeg som politimester at det her må vi prioritere barn og ungdom. Mm. Vi må prioritere det og det og det. Dere må gi oss muligheter til det. Om det er penger eller verktøy, om det er nye PC eller en ny politibil eller whatever, det kommer litt annerledes. Mm. Og så er det en veldig stor greie, og det er spørsmålet, hva er det som driveren bak denne kriminaliteten? Hva er det som driveren bak den volden med ungdommene og sånne ting? Og det heter narkotika. Mm. Norsk narkotikapolitikk, den er gammeldags, den er avleggs, og til det trenger vi modige politikere. I dag så står altså politikere, og tenk deg et konservativt parti som Høyre, som har sagt nei, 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 plutselig sier vi må ha en rusreform. Når konservative mennesker endrer dette fra å gå fra straff til å gå til helsehjelp, og argumentere godt for det, og så kommer de til Arbeiderpartiet, som vi alltid har sett på som et parti for folket, mm. Og så sier de mer eller mindre, om ikke ordrett, oi, dette her skal ikke Høyre få et poeng på, som er imot rusreform, vi skal lage vår egen rusreform. Yes. Her er det altså mennesker som slider. Det er mennesker som hver dag må gå bort i gader og selge kroppen sin. De må gå ut og stjele i butikker. Det er hårreisende. Og så har vi en rolleforståelse, fordi at en privat organisasjon med politifolk har hatt et sugerør inn, Norsk Narkotikapolitiforening. Og så driver de og argumenterer for at vi må ha mer straff, slik at de får mer penger til å springe rundt og så piske rusmisbrukere i Oslo sentrum. Vi hører alltid senest i dag, hørte jeg at det, jo da, historien, det var oppe i Slottsparken, og så er det ned til Jonstorget, og så er det ned på Plade, og nå er det borte i Brugade. Vi har jo i de siste 20-30 årene sett at det å behandle rusmisbrukere som, altså piske de som løsbikker, det funker ikke. Og så kommer det altså forskning på forskning som forteller noe da som Høyre konkluderte med at det, jo, vi må gå fra straff til helsehjelp. Mm. Og så blir det sabotert av Arbeiderpartiet som sier at det, nei, nå skal vi bruke et nytt år og utrede vår egen. Folk dør av overdoser. Og det, ja, jeg ble helt varm i hovedet, altså. Det er den store elefanten, og det er rett og slett kampen om hasj og marihuana. Ikke den der kokain-debatten som disse her politifolkene har dratt fram og lagt svære. Og sånn. Kokain ble misbrukt i hele Europa og i Norge, men det er kampen om cannabismarkedet. Det er det som er grobunn for det meste av kriminaliteten. Vi kaller det driveren bak kriminaliteten. Og det er slått fast i Sverige. Det er slått fast av politiet, men politiet legger ikke hovedet frem på denne her stabben, og så sier at, vet du hva, nå må vi slutte, det funker ikke. Du kan bevilge nye milliarder til tollvesenet. Det er smådrypp det de får inn. Det er denne kokain på disse herende banankassene og sånne ting. Ja, så, det er mer enn nok. Så vi må tenke nytt. Mm. Vi må bare stikke fingeren i bakken, og så må vi si sånn at dagens politikk, de siste 30 årene, det funker ikke. Vi må gjøre noe. Jeg kom fra et møte i dag, hvor senterlederen på Oslo City viste et bilde. Et bilde av i parkeringshuset på siden av hennes bil, hvor det da var en rusmisbruker som hadde satt sprøyter si. Og så sier hun sånn at dette skjer, håper jeg, flere ganger om dagen,
i parkeringshusene i Oslo sentrum. Jeg kan jo dokumentere det, for jeg går jo rundt der og kikker. Og det er jo fordi at det hyklerne på i politikken ikke vil gi dem et sted hvor de kan få sitte i fred og ro og håper å si, sette det skuddet da. Det kalles human narkotikapolitikk, det finnes ikke. Så vi er allerede der, og så ble det en stor debatt i seg selv om innvirkninger på, for og imot. Jeg hører en ny podcast på gang her. Ja, og jeg er gjerne med deg. For rusmisbruk er livsfarlig, du kan dø av det. Vil ikke frigjøre en del politiressurser hvis vi hadde legalisert? Jeg vil bare tenke fra toppen av huet at hvis man da legaliserer visse ting, og da bruker mindre ressurser på som tollvesenet, eller på liksom følge opp disse ikke sterke narkotikumene i særlig grad, så vil du kanskje altså frigjøre noen midler til å fikse andre ting på politiets agenda. Budsjettet til politiet hadde gått opp over natta, hvis jeg hadde fått en ny narkotikapolitikk. Da kunne vi, og ikke minst kommunen, for politiet har sett inn mye ressurser selvfølgelig. Tollvesenet setter inn mye ressurser på dette her. Og ikke minst, og det må vi ikke glemme, kommunen selv har oppsøkende team. I valgkampen så kommer du til å få høre fra Høyre sin representant i Oslo om at det, ja, vi må få byverter, altså byvektere. Det har de prøvd før, det er et dårlig forslag, fordi at det er nok vektere ute. Og det er jeg faktisk enig med AP sin representant i dag, som sier sånn, vi trenger ikke enda flere byvektere. Det er det nok av, vi trenger enda flere folk i det forebyggende virksomheten. Så da er det oppsøkende teamet og barnevernet. Bare med en annen endring og dreying der, ja, kunne du fått helsesøster tilbake igjen til skolen. Du kunne fått enda mer forebyggende virksomhet. For det viser seg jo da, at det unge mennesker som blir fortalt på en troverdig og god måte om at rusmisbruk er farligt, og de leser og hører, og de har full kontroll på Google, de som alle andre, så er de ikke interessert i å prøve. Men nå er det sånn et press på at hvis du ikke tar den jointen, ok, eller drikker den alkoholen, for alkohol er jo mye verre, for det er jo det er lovligt, og det er kultur. Og, altså, du kan spinne så mye du vil rundt da. Og der kommer disse hyklerne inn, og så sier jeg at ja, vi kan ikke diskutere alkohol og brennevin og vin, for det er lovligt, men alt det andre det er forbudt. Så setter vi en masse tiltak der. Det slaget er tapt. Ja. Bruk heller pengene på å lære ungdommen, og lære tenåringene. Det er mitt budskap. Så to ting. Modige politikere, ny narkotikapolitikk, og så må vi satse på skolen og konsekvenser og sette tyveri på timeplan. Veldig bra appell. Vet du hva? Det er en oppfordring som veldig få gjester har tatt, som kommer her nå. Burde jeg kanskje gå inn i politikken på et eller annet tidspunkt? Det tror jeg kunne vært veldig spennende, faktisk, med tanke på liksom hvordan jeg liksom har pratet med deg i to timer nå. Det, du trenger ikke å svare på det, men det er i hvert fall noe, la tanken marinere seg litt. Ja, men la meg si det sånn, hvis du går inn i politikken, så blir jeg din rådgiver og statssekretær. Da fikser vi faen med opp alt. Skal bli en sånn talking head i politikken. Ja, for det er jo det som er problemet, vet du. For politikerne i dag, de sitter med rådgiver som ikke har vært ute. Ja. Som ikke har gått og sitt tyverne. De har vært på studietur og sitt noen rusmisbrukere, men vi er så godt i de 30 år, vi er så synd på dem, vi er så sitt at de trenger helsehjelp. Ja. Men politikerne har jo ikke det, det er bare en gjeng med broilere. Ja, det er det. Og der kommer du inn. Ja. Jeg blir gjerne en rådgiver. Rådgiver, for vi må begynne der da. Ja, men da blir det veldig spennende å si med at vi går inn i et valg da. Ja. For det er mange som snakker med meg, jeg jobber jo for næringslivet, sant vel? Og mange som ringer meg og sånne ting, og du ringer og vil ha meg inn her, veldig hyggeligt. Men det er ingen politiker som har sagt, Steinar, vet du hva? Den der kunnskapen din, den må man gjerne få høre litt mer om. Ja, nei, er det ikke det? Nei. Til jeg har hørt den podcasten her nå. Ja, den her podcasten her kommer du til å ta helt av. Ja, Jan Bøhler kommer til å ringe deg så fort han har hørt den før episoden er ferdig, kjenner han rett. Team opp med Jan Bøhler, så er det en god start. Han er jo faktisk veldig på ballen der, så det skal jo sies. Han har jo vært også pratet mye om de samme tingene. Ja, men han er ikke for rusreform, sånn som jeg erindrer. Nå skal jeg være forsiktig med å si det, men han er en god mann å kjenne. Men når det kommer til rusreform, så går mange de sånn i sperre. Ja. Og Senterpartiet, de er jo ute og sier rusreform. Nei, det er livsfarlig. Allerede der har de jo tapt. Ja.
Men det som du ikke har nevnt idag är ju att det som kanske är det mest populära objektet och karre till sig och stjäla idag, det är ju det som tillfälligtvis också är podcastens sponsor, nämligen en Comfyballs boxer. De stjäls det mycket. Det var fin omgång. Ja, det var en väldigt fin omgång. Och kan vi ha en sån här boxa att briefa med? Ja, ja, exakt, så det ska du få med det här nu som podcastens sponsor Comfyballs. Det är väldigt glad för att kunna se fram till det alltså. Ja, jag sa det. Jag sa det, jag får ja då. Ja, så du visste det från förra så var knä överraskad. Ja, bra, men jag kan se för mig att disse gode boksene her, de stjeles over en lav sko på samtlige kjøpsenteret. Det Bjørn Borg er veldig populær stjeler, ja. Jeg tror det, ja. Så da blir det sånn en Comfyballs en god Jeg vet. Ja, du vet det? Ja, ja, ja. Ja, men det skal vi gjøre noe med. Det en merkevare. Det er Comfyballs offisielle mål, vet du. Det skal bli mer stjelt enn Bjørn Borg i 2024. Ja, det er en sånn godt tegn. Ja. Men du, tusen takk for praten. Bare hyggelig, du. Vi prates igjen en annen gang. Vi har mer å prate om. Vi må runde nå, men vi har både narkotika og mye annen spennende kriminalitet, og politiet vi kunne snakke om det. Ja, men kunne jo snakket enda mer om næringslivet, hva de må ta den rollen. Yes. Ja, okay, da har vi noe gledes ja, ja, ja. Neste gang. Og så sånn, siste oppfordring er at næringslivsprofiler må komme på banen. Ja. Trygghet og trivsel er ikke noe så du kan feie under teppet. Det går ut over omdømmet ditt.